Stulla? Ja. Hvordan går det? Du, jeg faktisk jævlig provosert. Og jeg, som du vet, så logget jeg meg av Facebook, Twitter, alt, fordi jeg fikk påvist høyt kolesterol ja. Av Andreas. Ja. Han så på... Så på kroppen din. Så på øynene mine. Så jeg bestemte meg for at det sikkert stress på grunn av dårlig kronikk. Men det jo ikke fett, det jo muskler. Ja, det det. Men det, det veier mer enn fett. Ja. Og det veier meg tungt, ja. Ikke sant? Så, men så, så jeg slettet alt det der for å slippe å lese de evinnelige kronikkene til alle disse... Folka i Ulve Hageby og... Men i dag fikk jeg tilsendt en sånn der sånn Facebook-kronikk da. Sånn der, ja. Så noen sånn der kjøleskapsmagnet som en eller annen Døll 4 har skrevet. Da. Det var en sånn filmregissør. En sånn jævlig sopp av en eller annen norsk filmregissør som jeg ikke har hørt om, men som jeg tror lagde den Kongens Nei, har du hørt denne filmen? Ja. Og masse annet der selvfølgelig, sikkert sånn... og sånne der Telenor-reklamer om at i koronatiden må vi stay connected med sånn sepia-panert Instagram-look. Altså det den verste typen regissør du kan tenke deg. Sånn gammel gris også sikkert. Eller jeg så bildet av han så ut som en gammel gris, han sikkert... Ja. Og det var et sånt og det var like av tusenvis av mennesker da, for det var et sånn Abid Raja, nå må du høre her. Værste type kronikk, eller beste da, hvis du ikke Ragnefjell i Dagbladet, så det selvfølgelig den beste typen. Men det var sånn, Abid Raja, nå skal du høre her. Og det var liksom, han var provosert også da, så jeg ble provosert av han som ble provosert. Hva var han provosert over? Han var provosert over, jeg har bevisst ikke fulgt med på det her, men det noe med at... kun 50 stykker eller noen kan sitte i en kinosal og se på disse råttende filmene som han lager. Og det mener han selvfølgelig da, da får ikke han spise visse hver kveld, ikke sant? Så da blir jo han jævlig bitter. Men så drar han det ut liksom i en sånn forsøk på sånn en slags sånn skråblikk på samfunnet, sånn der samfunnsøkonomen liksom, som kommer elendige taken på norsk kultur, sånn, den kulturen han en del av, som sånn, som sånn den verste typen norsk mellomkultur, liksom. Sånn. Ja, for han bare sint for det han ikke greier å lage noe Tiger King, liksom. Sikkert inni seg, så han, hvis du spør Jordan Peterson, så det sikkert inni seg, så han sint for han ikke lagde Heat, eller... 8,5 eller et eller annet. Men utenpå da, så han sint fordi ikke 50 stykker kan gå på Kongens Nei, eller ikke flere enn 50 stykker kan gå og se de filmene på utekino. Og han kom med et fantastisk argument om at norsk kultur er næringsliv, det er arbeidsplasser. Og så drar han, det er en lang rant, det er en rant da. Det er en grusom rant som egentlig bare er sånn, det er sånn Vesterdalsnivå kapitalistforsvar liksom, om... at når Tom Cruise kommer til prekestolen for å spille Mission Impossible og de filmer og de later så de bruker CGI som ser ut som det India, er du klar om mange kulturhus i Haugesund vi får da, eller? Er du klar om mange jordbær som blir solgt på vei til nye kulturhus i Moss fordi folk skal dra og se på et eller annet der, så liksom alt henger sammen da. Norsk kultur handler om arbeidsplasser. Det handler om folk som kjøper pølse og tar taxi på vei hjem fra nyeste oppstilling av Operafantomet på Folketeatret. Har du prøvd å få bord på Jungstorget når Folketeatret har dobbelt forestilling av Operafantomet? Klin umulig! Abid Raja, nå må du våkne opp! Og det bare sånn... Og det, den ranten slutter ikke du deg til? Nei, altså for det første så liksom dette, som jeg har sagt, det liksom... Det det verste vi har av mellomkultur i Norge, da. Det liksom... Det de mellomstore, store, dårlige filmene som spys ut om en eller annen gutta på skaven som var homo, og som gikk seg vill, og som plutselig klarte å redde Norge fra nazistene, eller en eller annen slapp komedie med Linn Skåber om to prostituerte som bytte roller på Østkant. Altså, jeg vet ikke hva de filmene handler om, jeg vet bare at de er revet, at de får terningkast 4 og 5, at de kommer i hopetall, og at Abid Raja... Det verste er at Abid Raja og hans forgjengen har spydt ut milliarder av kroner til disse folka, og jeg selvsagt lager arbeid. Alt lager arbeidsplasser. Hvis du får nok tilskudd. Altså, kartellen i Meksiko lager arbeidsplasser. Oljebransjen, altså alle lager... Det liksom... Det så lavt nivå på, på det skråblikket. Og, men som jeg sa sist da, jeg så den Tinker Tailor Soldier Spy, liksom... Det ikke nødvendigvis ikke bare... Det ikke nødvendigvis moralen jeg reagerer på, eller det estetikken. Det så støkt, liksom. Der. Når Tom Cruise kommer til brekstolen, jeg klarer mange hotdogs som blir solgt på vei opp der, da. Når folk skal komme og se den Mission Impossible på Kulturhuset med oss. Jeg klarer å begynne å blomstre. Nå skal Kaigo spille der i august.
Det sånn der, det de snakker om noen ringer der. Jeg vet ikke hva de filmen handler om, jeg vet bare at de revet, at de får terningkast 4 og 5, at de kommer i Hopetal, og at Abid Raja, det verste at Abid Raja og hans forringer har spydt ut milliarder av kroner til disse folka, og jeg selvsagt lager arbeid, alt lager arbeidsplasser. Hvis du får nok tilskudd. Altså kartellen i Mexico lager arbeidsplasser, oljebransjen, altså alle lager, det liksom, det så lavt nivå på, den, på det skråblikket. Og, men som jeg sa sist da, det så den Tinker Tailor Soldier Spy liksom. Det ikke nødvendigvis ikke bare det ikke nødvendigvis moralen jeg reagerer på eller det estetikken, det så støkt liksom der. Når Tom Cruise kommer til brekstolen jeg glemmer mange hotdogs som blir solgt på vei opp der da når folk skal komme og se den Mission Impossible på Kulturhuset Moss jeg glemmer byen har blomstret, nå skal Kaigo spille der i august det sånn der det, de snakker om noen ringer der, det sikkert han som ringer Jag har sjunga dritt. Ja. Det liksom alltså ja, vi för vi liker inte den kapitalism och kultur flettet samman. Vi liker smält. Det blir bra. Alltså det är det som är hela poängen. Det är det han prövar sig på någon sån där se på USA liksom de bästa filmerna är ju skapt i kapitalismen liksom Gudfaren är på något sätt vittnesbörd om att Nixon var en god president omtrent på det nivået liksom men For meg er det bare, hvis du har sett Network da, Sidney Lumet, Rest in Peace, en av de store, virkelig store regissørene, som han, fyren her sikkert ønsker han var, liksom, en fyr som lager svære filmer med store budsjetter og skaper arbeidsplasser, men også som lager noe som har verdi, da, som ikke bare selger hotdogs på veien til Kygo i Moss, liksom. Så hvis du har sett Network, så er jo dette egentlig bare en sykt revet versjon av den talen som han... Egentlig det jeg mener tidenes ondeste filmkarakter, han der Ned Beatty, så skjeller, har du sett det? Han skjeller ut hovedkarakteren, Howard Beale, som sånn suicidal nyhetsanker, som sier at folk bare, fordi verden så jævlig, dette på 70-tallet, men fordi verden så jævlig, skal dere bare gå ut og skrike, fuck alt, og så sitter på TV og har sånn show hvor han skal skyte seg selv, og, du har ikke sett filmen? Nei. Og liksom får hele TV-publikken til å våkne opp og bli en slags, ja, ikke... en slags sån där kulturnihilister som bara säger fuck ut I hela grejen men på slutet av filmen så blir han kallt in på teppet att han som äger hela koncernen som liksom ligger i ledetog med Saudiarabien och håller en sån episk försvar för kapitalismen da, som en väldigt känd scene hvor han säger liksom you meddle with the primal forces of nature Mr. Beale när det kommer den där liksom blodröd politiken in på bästa sändtid även om det får massa ratings för du säger du ska skjuta hodet av dig sån så är det liksom det är Saudiarabien som sitter där liksom och täller pengar och de Saudiarabierna är vi avhängiga för de skapar arbetsplatser I USA det är otroligt frempek på samhället idag men dessen så kommer han där fyren som har lagat kongens nej Har du noe å si om vi bruker dansk skuespiller I kongens nei? Du klar mange arkitekter I Danmark som får jobb? Da kan de bygge sykehjem I Sør-Amerika. Da kan vi lage nye kaffebar I Haugesund. Skjønner du, eller? Et arbeidsplass hele veien. Tom Cruise skulle ikke komme tilbake hvis vi fortsetter sånn, Raja. Så det liksom, det en sykt dårlig billig sånn Vesterlandsversjon av den episke, onde kapitalisttalen. Skrevet liksom på dasspapir av han I Plumbo, omtrent. Og som har fått 9000 likes på Facebook. Og da, kjente, da rykket I kronikkfoten. Men, ja. Men skal du skrive noe? Eller skal noen ghostwrite noe for deg? Jeg må få en ghostwriter I så fall. Ja. For jeg tror ikke jeg tror ikke jeg klarer å... Formulere det? Men hvordan skal denne kronikken skytes ned da? Hvis vi skulle fått noen til å gå til en kronikk. Jeg tror vi bare, altså det kjedelige svaret at vi tror vi må bare vi andre må bare prøve å lage relevant god kunst liksom. Og rive disse nissene ned fra biddestallen. Jeg tror ikke kronikker preller av dem da, som Death Star I Star Wars liksom. For at Darth Vader kan bare tas med følelser da. Om man liksom går inn I hjertet og sier liksom You're my father, liksom, og for han til å skjønne at han en idiot. Vi kan ikke skyte med laser, liksom, det bare preller av, så kronikker ikke veien å gå. Men apropos kronikker, vi har jo en utrolig, jeg vil påstå, I min verden, den beste skribenten som aldri har fått en kronikk på trykk, som gjest I dag. Det en stor påstand, men det står jeg for. Hvem det? Tord Bjørlykke fra Bergen, velkommen. Hallo. Velkommen. Takk for det. Du ikke kjendis, du ikke politiker, nei. Du kjenner ikke Abid Raja eller kongens nei-folka? Nei, jeg har hørt om kongens nei da. Abid Raja også da, men ja, jo.
Han har ikke gitt deg noen penger. Nei, han har ikke det, altså. Jeg vet ikke hva han driver med for tiden heller. Venstre. Men du skal få slippe til veldig, veldig snart. Vi skal bare, siden du en ukjent skallet mann fra Bergen, så ser det som en fotballpøbel. Det det har vi snakket om. Jeg hadde faktisk akkurat fått hår, og så fucket det opp i morges. Så må vi forklare lytterne og seerne hvem du litt mer inngående. Og... Ikke veldig inngående, men du har skrevet et innlegg på et nettforum som heter freakforum.no, som du påstod var en norsk versjon av Reddit. Det vel litt mer en norsk versjon av Erovid, som et sånt internasjonalt Reddit-forum for rus, da. Ja, men det jo mye annet også, da. Ja, men det folk som lurer på om du kan snorte parasett og få det gøy. Det folk kan man snorte parasett? Nei. Eller aldri fysisk mulig. Ja, det kommer jo inn i nesen, liksom. Du blir jo aktivt. Men det folk som lurer på om sprøyter av engelsstandene. Det folk som lurer på om GHB viser på urinprøver. Det det alt mulig tips og triks og meninger om rus på norsk. Og der har du skrevet det innlegget som jeg har lest soleklart flest ganger. Nesten en million mennesker, 750,000 mennesker har lest det, og over 3,000-4,000 har kommentert og liket. Ja, det har blitt litt, ja. Og det innlegget skrev du for 6 år siden under et pseudonym. Ja, Tøffetom. Ja. Tøffetom. Mm, mm. Og når vi leste det, så var det noen som kontaktet, eller noen kontaktet oss og sa at dette må dere lese, dere må snakke med om fyren her, og jeg leste hele tråden, det var en fantastisk lesning, og du hadde flere innlegg, men spesielt åpningsinnlegget, og det handler om rett og slett noe så enkelt som abstinenser. Abstinenser, altså, hvordan, for du rusavhengig. Ja, det jo litt sånn som hvordan du føler det da, når du slutter å ta... Og dette jo veldig spesifikt for akkurat opiater da, eller først og fremst heroin. Og det jo mange som gjerne har sett trainspotting og lurer på om det en overdrivelse, og det jo egentlig ikke helt det. For det og bare så det sagt, det jævlig mange... skal ikke si narkiser, rusmisbrukere som snakker om at ja, de har vært gjennom abstinensen og bla bla bla, de har tatt litt sub og de har blitt avhengige og de har vært altså, det ikke det samme. Hvis du går på en stor mengde heroin over lengre tid, så vil du få en enorm fysisk avhengighet som når du slutter å ta heroin, så tar det rundt 10-12 timer og så begynner de og det er så jævlig at det faktisk, jeg måtte skrive det ned litt for å minne meg selv på hvor fantastisk jævlig det faktisk var. Ja, vi har gått innom begge to mange ganger. Ja. Men det er jo helt... Ja, men du skrev nesten som en dagbok. Du begynte på første timen, time 2 og 3, og så var det... For meg var jo det litt sånn at nå jeg ferdig. Nå har jeg vært gjennom abstinensene, så nå jeg ikke heroinavhengig lenger. Nå skal jeg dele med dere hvor jævlig dette var. Og vi skal komme tilbake til at du falt igjen og reiste opp, og hele historien din, for den utrolig spennende. Du har masse med, men kan du bare først dra oss litt gjennom... Abstinenser, for jeg kan også relatere til det. Det er jo det, altså du blir så jævlig... Første timen, hva skjer? Først har du jo 12 timer der du bare i decay, og så begynner du etter hvert å få noe jævlig sånne varme og kalde skiftninger, og du begynner å bli kvalm, og du begynner å... Og så har du da en... Du har vært for stopp, sånn. Du ikke så medievant som har bedrørt seg. Nei, nå holder jeg rett nå. Ja, det retningsstyrt, så du må snakke rett inn. Stemmer, rett inn, sånn. Ja. Ja, nei, faen var det på å si da. Jo, abstinenser. Så begynner du å... Du begynner bare å føle deg helt jævlig, og det blir bare verre og verre, og du blir kvalm, og så er du jævla for stoppet, fordi du blir for stoppet av opiater. Men så når du først begynner å drite, så er det bare renner det ut. Sånn at du ender opp med å ligge i fosterstilling i dusjen og bare drite og spy på deg selv. Og det er liksom, det er helt utholdelig, og du får aldri sove. Og du klarer ikke å se på noe, du klarer ikke å følge med på noe, du klarer ikke å høre på musikk engang. Altså, første gangen jeg gjorde dette, så hadde jo jeg det som da var dame med meg. Jeg tenkte liksom, ja, dette blir bra, jeg kan få med. Ja, altså, det er liksom, jeg skal bare komme igjennom dette her. Og det ble bare, jeg ville jo ikke se henne, og så kunne ikke ligge og holde rundt meg en gang, mens jeg lå igjennom dette her, for det eneste du vil er bare at alt skal forsvinne. Og det er liksom virkelig utholdelig. Men det som er interessant er at det er jo ikke det som er hovedgreien med avhengighet. Det er jo det mentale som kommer etterpå. Du tror at det bare er å komme seg gjennom det fysiske, men altså, det spiller fuck rolle, liksom. Det er alt det andre som egentlig spiller en rolle i det store bildet, da, men det er jo ikke like interessant som folk som ligger og driter seg ut. Og... Nei, men på dag 2, for eksempel, hvordan... Ja, det er jo... Jeg pleier å si at det tar bortimot en uke, da, å bli kvitt i de overveldende fysiske abstinensene. Dette er cold turkey, det vil si... Ja, cold... Altså, du stopper
momentant. Trainspotting style. Ja, ja, jeg har pleid og de gangene jeg har gjort det, så har jeg måttet, visste jo det at hvis jeg har tilgjengelig eller kan teknisk sett fikse noe, så går det ikke. Så jeg har gjort det på familieferier, på hytteturer og sånne type ting da. Og det, hvor det har vært helt umulig å få tak i noe. Og da går det 3 dager hvor det bare blir verre. Og det på 3. dagen, da er det, kroppen er jo helt utmagret, sant? For, altså, folk kan jo dø av det hvis det dårlig nok forfatning. Hvorfor responderer kroppen på denne måten? Det jo bare et eller annet med, jeg synes det jævlig interessant, altså hvordan de reseptorene som tar imot opiater, hvordan de blir da nedregulert og vil trenge en større mengde med disse stoffene for å nå grunntilstanden. Da. Og sånn at du får jo akkurat så, altså, når du tar det, så blir du forstoppet, avstumpet, og du. Diarré, oppkast, overfølsom, ligger der og griner, liksom. Det er sånn pluss og minus, holdt på å si. Ja, for det, heroin, det går på kroppens belønningssystem? Ja, altså, det går jo på dette her, hva det heter det? Enkefalin. Endorfiner, ja. Og de tingene der, sånt, og det er liksom, du kan skille mellom endorfiner og serotonin og dopamin, men altså, poenget er jo bare det at du tukler med reseptorer i kroppen som finnes i nærmest alle celler, som definerer litt hvordan de oppfører seg, da. Så akkurat hvorfor du driter med jordstein når du tar heroin og diarré når du ikke har det vet ikke jeg, men altså, det er en mekanisme der som er ganske typisk for menneskekroppen, da. Altså, du har en, altså, hvis du tukler med dette her, så vil det slå ut i den retningen, og så mangler du noe, så slår du ut i andre retningen, altså. Det er noe sånn det. Det er noe sånn kroppen er, og så vil jeg finne ut at heroin kan gjøre mye greier. Men hvordan var responsen? Du fikk jo tusenvis av kommentarer. Hva var det? Var det noe som gikk igjen, liksom? Altså, jeg har jo aldri lest gjennom tråden igjen etterpå. Det har vært litt en greie for meg. Jeg orker ikke å se meg selv skrive de dumme tingene og si at jeg skal, nå er det ferdig, og så har det gått sånn 7 år, og så fortsatt der. Sånn at, men det var jo... Det var egentlig veldig mye koselige, oppmuntrende kommentarer og sånne ting. Og så har det jo vært en... At ting har skjedd, det kunne vi kanskje komme tilbake igjen litt senere, ja. Men at når ting begynte å snu litt, og det faktisk begynte å se ut at kanskje det blir noe liksom, av meg og sånne ting. Og så var det utrolig hvordan det skiftet, hvordan fiendtligheten kom. Mm. Det der er veldig sånn, handler om folk sin iboende innstilling til narkomane. Hva de tenker at narkomane er, hva de kan forbinde med narkomaner, altså, og det er helt greit for folk at her er det en som sliter mye, han er narkis, bla bla bla, og det er synd på han, bla bla. Han skriver litt bra, liksom. Ja, ja, sånn at han skriver litt bra, men det går helt fint, det er jo liksom mange som har det talentet. Men med en gang du begynner å snakke om at, ja nei, jeg skal prøve å gjøre noe stort, noe industrigreier, bla bla bla. Så er du bare en kapitalist, liksom? Ja, det er det sånn at det vil ikke folk høre om. De vil liksom, det er greit at du sliter, det er greit at du ikke klarer, og det synes vi er koselig, vi vil gjerne hjelpe da, men hvis du skal prøve å bli noe, kan du faen med et drit, for det er ingen narkiser som er en dritt. Det er liksom, det er så jævla på trynet. Det er så forbannet latterlig, det er derfor det blir ekstra deg nå når det faktisk blir noe. Så vi kommer tilbake til det, for du er jo ikke bare en sliten narkis som sitter med koppen. Du har jo masse evner og... Ja, ja, ja. Det er jo ikke mange som har. Av vi som sliter med rus, er bare du og meg og to til. Ja, jeg bare kødder det. Det er selvfølgelig masse folk som har evner, men... Anders, du er sikkert litt interessert i... Jeg er interessert i din vei inn i rusen og hva... Barndom og... Historien din, liksom. Ja, når jeg var barn, så var det hadde en ganske kjip stemor. Det er jo bare, altså, det var nok mye av greiene. Det var skilsmissebarn, og liksom, ja, litt sånn her dårlig, var egentlig ganske, ganske stusselig som barn, rett og slett, da. Og så søkte jeg litt mot sånne tøffeste miljøer, da. Og de tøffe gutter har kjøpt noen benkpress med komfortpengene, og begynte tidlig med steroider og røyke litt hasj, og så var det egentlig med en gang jeg kom tilbake fra militæret, så var det i gang med kokain og amfetamin, og solgte mye egentlig på alt mulig da. Og så etter hvert så... Steroidetesto eller veksthormoner? Steroider vil jo si alle til, altså trentesto, dianabol, turanabol, vinstrol, altså hele pakken sånt av konvensjonelle steroider. Hva er bra og dårlig med steroider? Det som er bra med det er jo at de fleste mannfolk når de passerer, eller alle mannfolk, vi er jo skapt av evolusjonen i henhold til hva vi trengte som huleboere, og da levde vi til vi var par og 20, og det gjør at vår testoproduksjon daler fra vi er 25, og når vi hvorfor gjør den det?
För det är på grund av som sagt evolutionen. Det är ingenting I evolutionen som har sagt att ja, vi bör säkra testoproduktion I obestämd framtid. Och varför inte det är bra att vara en alfa alfa man till du är 60. Det är ju nog om du alfa när du är 60, hvis ingen lever till det 30 oavsett. Så att på grund av det så har vi då skapat en eller så är vi skapat som maskiner som kun har testo I väldigt ung ålder. Okej, okay, och så blir man beta shrimp när man blir äldre? Ja, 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 faktiskt. Det ser du ju man folk flest är ju ganska stössliga alltså, ikk sant? Det är ju på grund av manglet av testosteronvärden. Så hvis du tar in exogena I USA så är de flink på det. Da har de aging clinics. Där kan man gå och få hvis man har lite pengar så kan man gå och få substituerat hormonnivåerna sina då. Och få tillbaka könsdrift och muskelväxt och energi och bla bla bla. För alla möjliga medel, rusmedel, heroin har du sagt om kokain, amfetamin, handlar om att reglera ett land. Anabolisk steroid handlar om att reglera ett lågt testosteron. Fördelen med anabolisk steroid är att I motsatsen till heroin och sånt så kan du faktiskt gå på det hela tiden. Alltså du kan börja på något som kallas testosteron. Men nu måste jag säga en ting för jag sklir helt ut. Det som är tingen är att det är viktigt att precisera att någon har snackat om testosteron som en bra ting. Så är det med förbehåll om att du tar det I väldigt låga mängder att du tar en du erstattar det du var när du var ung. Mikrodoser så som det I Silicon Valley. Relativt till standarden I en steroidmiljö så är det snack om mikrodoser. För de doserna man normalt opererar med, hvis du går in på Freeform och frågar om en jävla nybörjarkur så säger de säkert 700 mg testo. Och det är ju sån kan det för 10 gånger så mycket som kroppen producerar, 100 gånger så mycket som kroppen producerar, sant? Det är ju helt absurd. Det är bara en helt sinnsyk mängd då. Allt med måte också anaboliska steroider. Ja, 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 ja. Men du har brukt andra stoffer för att reglera ja, ditt favoritstoff. Insulin och växthormon och allt möjligt. Paracet. Ja, paracet aldrig. Insulin, vad vet du med att ta insulin? Insulin ökar upptaget av karbohydrater och proteiner. Så hvis du tar det efter att du har tränat hårt och hvis du fyller I bol och sånt. Det är ju det som faktiskt du kan se på skillnaden mellan oldtidens bodybuilders, Arnold Schwarzenegger, flat mage in där vet du. Så är det Ronnie Coleman och Jay Cutler sånt. De har den svära magen och så de låren som är större än jag. Ja. Det är på grund av att hvis du kombinerar insulin och insulinlik växtfaktor alltså IGF-3 och sånt ting och växthormoner med steroider så får du organväxt. Så du har rätt så att de andra de är helt ripped och har de blod och allt möjligt så sticker ju magen ut som när vi var gravid I 12:e månaden sant det är ju för att organen så att har blivit större av och har sån Schwarzenegger filmen med Danny DeVito den där twins eller den gravida mannen så bara when I'm in the gym I feel like coming when I get home I feel like coming I'm coming all the time det var sån här det bästa livet I världen för egen bodybuilder helt fantastiskt men du har brukt andra rusmedel också vad är det som är bra för dig med amfetamin eller vad som är bra med amfetamin amfetamin är ju bra för det att alltså jag får ju det nog på recept på grund av ADHD så det är ju bra I den förstånd att ökar kognitiv fokuseringsevne så att du klarar ju att få ett fokus på uppgiften du håller på med du får en lite mer rolig framfart alltså när jag inte har ADHD men sen så är ju helt all over the place sant sitta där och trippa och det är ju inte något kosigt för någon så och så är det ju där även till att jobba med något konsekvent den försvinner ju helt hvis du eller för min del som har ADHD hvis jag inte har stimulanter I omlöp Så det är ju Men varför är vi så rädda för dessa stoffen då? Visst de har alla dessa uppsidorna, kunde de har ju alltid en jättestor baksida. Sånt som är amfetamin sånt. Hvis du sitter och stukar på det och jag har jobbat jävligt mycket på amfetamin och liksom klart att jobba mig in en måte att faktiskt vara produktiv på då. När jag håller på med det här och missbrukar det samtidigt som jag jobbat. Och men för folk flest så vill ju efter för exempel en dag så börjar ju huvudet att svikta sånt för att Det är inte amfetamin I sig själv som är så väldigt skadligt. Det är sömndepriveringen. Det är det att du går vaken över längre tid. Alltså, hvis du håller en häst vaken I en uke så dör han bara sig själv. Alltså, vi tränger att sova. Och hvis du håller dig själv vaken I många dygn så vill du börja och se världen på en lite annan måte. Och så blir det bara värre och värre och till slut så är du in I en total psykose. Och det är så trevligt alltså. Och så är det ju så med alla stoffer. Alltså. Man har liksom sådana... baksidan så kommer vi som What comes up must come down. Ja, ja, ja. Och det är ju det att alla rusmedel ger en väldigt bias när du prövar att analysera din funktion du har haft på dig. Så att du tänker alltid att det är mycket mer positivt än det egentligen var. Och det gör att vi hela tiden kör oss in I avhängigheter då, till rusmedel. Om det är amfetamin eller hasch eller piller eller så där.
Det IGE3, var det det du kalte? IGF3. Ja. Hva bra og dårlig med det da? Nei, det faktisk en litt sånn, det veldig dyrt. Det først og fremst dårlig fordi det dyrt. Ja, og så må du være litt oppså, altså du skal egentlig, kommer at du injiserer det i muskel du har trent like etter trening, så du må liksom ha mer sånne arsenaler pumper inn på treningsstudio og bare ha denne skytefesten etterpå, sånn, det er ikke så jævla kult. Hvertfall ikke når du er liksom voksen familiefar og sånne ting, altså. Det andre ting du kan liksom bruke tiden på, når du ja. Stikker deg selv på treningsstudio. Hvorfor holder du seg kongens nei på kino? Ja, men rolig... ja, så sitter du og skriver noen sinte kronikker etterpå til denne drittsekken. Hvorfor holdt du på med dette? Nei, jeg var jo jævlig... de prøvde jo å si at jeg hadde megareksi på en tid da. Det var veldig sånn der... På grunn av de greiene med min stemme og sånn, og dårlig selvtillit og sånn, så var det liksom en sånn kompensasjon for det da. Men det ble veldig... Det er veldig typisk når du begynner å bole at du blir veldig opphengt i kroppen din. Du blir får sånn kroppskomplekser. Altså, megareksi er det motsatte av anoreksi. Altså, du får helt... Jeg kunne gå hjem fra... kunne veie 100 kilo, sånn, 18 år gammel, helvete. Og så kunne jeg gå hjem fra skolen, fordi jeg så meg selv i speilet og følte at det var tynt. Altså, jeg så for tynn ut i denne buksen her. Jeg må hjem og skifte. Det er liksom en helt naturlig skoledag for meg. Stulle, har du følt på det? På sånn anoreksi megareksi. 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 Jeg har jo kanskje hatt noen mild for, jeg var veldig sent utviklet, så jeg var jo veldig tynn og ble jo litt høy før jeg ble men ikke sånn sykelig, nei, tror jeg. Det var ikke derfor du begynte på ecstasy? Nei, det var på grunn av alle de kule navnene, det har vi diskuteret før. Power Rangers og Mishibishi og sånn. Hvis du skulle ha etterrusmiddel som du anbefaler, hva skulle det være? Nei, altså noen nevnte du nettopp ecstasy, altså jeg er jo tilbøyelig til å si det. Det er jo, MDMA er jo et veldig fint middel med mange muligheter innen terapi og sånne ting. Og det har jo ingen avhengighetspotensiale, fordi at du fløsjer jo serotoninnivåene dine når du tar det. Så du kan ikke bruke det 2 dager på rad. Nei. Og det er ingen som har lyst til å gå rundt og være på mål din når du er på jobb, liksom. Det er ikke så jævla stilig. Sånn at det er et rusmiddel som har egentlig ingen sånne alvorlige bivirkninger, sånn som avhengighet og at du fucker opp livet ditt. Hvordan er det å være på MA? Du blir bare jævla glad, og gjerne glad i, hvis du er med noen. Så det er en jævla koselig greie å gjøre med en dame du er glad i, og bare, ja, ligge og snakke hele natten, for å si det sånn. Har du hatt noen negative opplevelser på MA? Tingen er at du blir jo deprimert etterpå, for det er jo en sånn, akkurat som vi snakket om i sted, hva du sa, what comes up must come down. Og for Emma så er det mer sant enn for de meste andre ting, for at du tømmer de serotonin, det serotoninlagret du har, altså lykke-neurotransmitterne som du har i hjernen, de ligger på lagring liksom, klar for aksjon, og så tømmer du alle sammen ut samtidig, akkurat som hvis du bare flipper en bøtte, og så blir du jævla lykkelig og masse kjærlighet, og så kommer du etterpå med ingen lykke og ingen kjærlighet, så du føler jo litt at du har lyst til å bare rive deg i hovedet dagen etterpå, men det er pros and cons der også. Ja da, men altså det kan egentlig greit være verdt altså. Det er mange kjipe dager i livet liksom. Ja, men det er jo som er skikkelig bra. Men er det sånn at du hjemme, ser, så, ja. Ser du deg selv i noe nytt perspektiv utenfra? Ja, og det er jo noe du ser der som jeg får meg til å ville nevne det, at nå tenkte jeg på rusmidler som i rusmidler, altså amfetamin, ecstasy, heroin, det som virkelig, hvis du skal si noe som er bra rusmidler, så er det jo psykedelika. Og jeg definerer ikke det som narkotika i det hele tatt, for det har ingenting med narkotika å gjøre. Men LSD, DMT, psilocybin, altså, dette er jo stoffer som virkelig kan gjøre ting for mennesker. Altså, det kan virkelig gi deg nye perspektiver på ting, og ja, gi deg magiske opplevelser uten noen av de bivirkningene du normalt assosierer med narkotika. Hvilke perspektiver har du fått? Nei, det er jo, jeg hadde jo en periode, jeg kjøpte jo inn, er det lenge lett etter DMT da, som er liksom litt sånn en mytomspunnet. Det finnes i alt, kalles det the spirit molecule, og det er jo det at det finnes jo i planter, det finnes i alle dyr, vi løser det ut når vi drømmer, og når man tar det så får man noen helt sånne ut av seg selv, total egerdøde opplevelser da, og dette var noe vi lenge hadde lett etter, liksom i meg og det miljøet jeg var i. Og så fikk jeg da endelig tilbud fra en sånn jævla
israeler som bare fartet rundt og hukket opp alt mulig. Det var helt fantastisk. Han kom med så god greier, altså. Men fikk et, ja, jeg ringte rundt til folk. Er dere klar? Er dere hypt? Det litt dyrt. Det 1500 kroner gram. Ja, ja, alle skal ha. Tok jeg inn for 40.000. Så var det ikke en kjeft som faktisk skulle ha. Så jeg endte jo opp med å sitte 2 måneder eller noe sånt, og bare trippe ballet på det var Changa. Spirit altså, Molecule. Ja, ja, det var helt fantastisk. Changa T? Ja, ja det kalles jo, du har jo DMT som er ren DMT, som er selve det aktive stoffet, men så har du også Changa da, som er en sånn blanding med noe bark og noe greier fra Amazonas jungel og greier. Og det er jævla bra, for det inneholder noen reopptak inhibitorer, sånn at du får en lengre. DMT varer veldig kort, det varer bare typisk noen minutter. Men hvis du tar Changa, så varer det gjerne et kvarter. Ja, det er okay. Et magisk kvarter. Jeg tok faktisk Changa når jeg gikk på kino. Jeg fikk helt nøya, men det var kanskje fordi jeg så den jævla kongens nei. Jeg vet ikke hva jeg så på, men jeg husker jeg røyka det rett utenfor kinosalen ved siden av hun der Helle Vågland i Dagens Næringsliv. Har du prøvd Savia? Nei, jeg har bare prøvd Changa en gang. Men jeg er litt nøya for de tingene, for jeg så den filmen med Lillebjørn Nilsen, om han er Satek og sånn, hvor han hopper ut av vinduet for han tror han kan fly. Fra hars til helvete? Ja. Nei, jeg bare har litt angst for sånne ting, men jeg har veldig tro på det, og jeg har jo, hadde ikke vært for det i behandling, så hadde jeg begynt med mikrodosing psilocybin, for det er liksom... Jeg tror ikke de tester for psilocybin i behandling. Nei, det er liksom... Folk er ikke helt enige da. Om de tester? Ja, nei, jeg har spurt litt rundt folk. Noen mener at de kan se det andre. De har fått sånn en jævla, jeg vet ikke hvor lenge det er som du var i behandling. Det skal jeg komme tilbake til, men de får jo mer og mer avanserte tester, for det er jo jævlig viktig, som de sier i behandling. Urinprøver, det gjør vi for at dere skal føle dere trygge på dere selv. Mm. Hvis du lurer oss, så lurer du bare deg selv. Men selvfølgelig, det betyr jo at du får faktisk beholde plassen din her, da, og det er viktig for deg og bra for deg. Men, ja, men hvis jeg ikke hadde hatt urinprøver og det greiene der... Så hadde jeg, eller hvis det viser seg at det går an, så jeg er i hvert fall overbevist om at mikrodosing av psilocybin, sånn magic mushrooms, som det heter, at det er beneficiary da. Ja, men det er helt sikkert bra å ta ayahuasca, sånn da, jeg bare... Ja, altså det... Jeg skulle egentlig ta iboga, hvis du vet hva det er. Ja, ja, ja. Men mamma tok det da, ja, okay. For å sjekke om det var... Passer for meg. Det er hun du har til sånne test. Sånn, ja, sånn munnskjeng sånn, som Cæsar hadde i gamle dager. Sånn der, prøv dette vilsvinet. Kanskje Brutus har puttet... Ja, jeg er veldig nysgjerrig på hvilke innsikter du fikk av å ta DMT for 40.000. Nei, det er jo sånn som jeg husker i starten av det da. Eller, jeg vet ikke om det var i starten. Jeg går litt sur det der da. Men det var jo sånn typisk sånn, men når jeg begynte å komme til meg selv, at jeg gjerne begynte å rydde og sånn. Altså, jeg hadde alltid vært en ganske sånn rotete type, egentlig. Mm. Og det var sånn at jeg kunne gjerne begynne å rydde og få veldig sånn her overbevisende forestilling om at nå skal jeg liksom endre liv og bla, bla, bla. Og jeg husker ikke, altså det var ikke noe sånn her, nå er jeg ikke heroinavhengig lenger. Det var ikke noe sånt. Men det var sånn at jeg klarte liksom å... Og faktisk... Så da gikk du på heroin? Mens du ja, da var jeg jo kjempeavhengig. Jeg tok jo alt mulig. Ja, så, men du fikk ikke noen opplevelse at du skulle slutte med heroin? Nei? Jo da, jeg fikk jo hele tiden det, men det var jo aldri nok, holdt jeg på å si. Men det var jo sånn, jeg husker, jeg hadde en episode, for du møter liksom noen sånne entiteter da, når du tar dette her. Akkurat som det føles akkurat som du snakker med Gud eller noe. Men du snakker jo ikke da. Men da husker jeg det at først var de veldig sur på meg. Og så var det en gang hvor jeg liksom hadde klart å gjøre litt sånn, skjerpe meg litt og sånn. Og da kom jeg liksom tilbake igjen til den verden, den der blå entiteten som bare fortalte meg det, at nå var det greit, liksom. Ja, var den blå? Sånn som avatar? Ja, det er sånn minnet mitt av det der er. Sånn, ja, men det, du nei, vet ikke, men så får det en blå Buddha som liksom flyter inn i bakgrunnen. Ja, men har du ikke hørt det at James Cameron, han laget jo avatar på grunn av han... Ja. Enten fordi han selv, jeg tror det er fordi han, jeg tror, mitt inntrykk er at han tar sånne ting. Ja. Men det er jo mange som mener at man får sånne blå mennesker, at de avatarfolk har stammet fra. Ja, jo, ja, ja, altså minnet mitt er det da, i hvert fall blått. Men det som er greiene, hvis du klarer ikke Changa riktig, det er litt vanskelig å få i seg nok, en høy nok pickdose liksom, altså kommer rett inn i for denne kanonen holdt på å si i trynet. Men hvis du klarer det, så blir det bare svart. Og så kommer du til deg selv igjen et kvarter etterpå. Og så vet du ikke hva som har skjedd, men du vet at det var bra. Jeg hørte at du burde blande. Jeg hørte at du skal blande med Valium. Valium? Det er det dummeste du tar hvis du skal ta noe syk og... Det er sånne psykadelika og få noe nye... Ja, hvis du skal blande noe spennende med noen greier, LSD og GHB.
Det liksom det ingen som Fortell. Tenker på. Ingen tenker på den komboen. Men den komboen, den fucking fantastisk. Men hvorfor den så bra? Nei, jeg og en kompis, vi satt oppe og vi satt en hel natt vi og så på sånne Rihanna musikkvideoer og sånne ting. Og det husker fortsatt de der greiene som virkelig vakre minner. Den der Florida, jeg husker ikke hva den heter, Easy etter sangen. Det helt så nydelig, og hun har kjennet dame på stranden, og det liksom bare virkelig, for at du får liksom en LSD-trip, og så får du liksom dratt det litt i en sånn, skal jeg si, en litt sånn lykkelig seksuell mod. Litt sånn Kygo, det som hører på Kygo liksom, litt sånn. Kygo er ikke helt akkurat det jeg tenker på da, men det er noe bra greier der. Altså, har du noen spesiell sang du pleier å høre på når du tar Emma, for eksempel? Nei, nå spør det vanskelig. Nei, jo, det jo egentlig det da. Men, Er det en hemmelig sang? Nei, det blir teit å si én sang. Bursum? Nei, Lana Del Rey er jo liksom en klar vinner på alt sånn her. Vi skal høre noe vakkert, liksom. Englestemme mens du tripper ballet. Da Lana Del Rey. Det er... Og hun skaper jævlig med arbeidsplasser også. Det ja, det er... men vi kommer helt sikkert tilbake til disse innsiktene og sånt, men hva er det du føler liksom... Vi skal også komme tilbake til det du på en måte drømmer om å skape og det du har ja, inni deg. Ja, den tid. Men jeg leste den tråden nøye med lys og lykter, holdt jeg på å si. Jeg leste alt, og jeg fikk et veldig inntrykk at du, som jeg også har opplevd, at det å være så tungt rusavhengig som vi er, da, det er noe samfunnet rejekter oss på en eller annen måte. Da. Vi blir på en måte forsøkt. Så, du sa jo litt om det, at de folka, når du begynte å snakke om ambisjoner om store ting og sånn, så ble folk negative, for de vil gjerne... Narkiser skal helt være på bedre utlegger og lage liksom kaffe, mokka. Ja, ja, det koselig liksom. Det kjekt. Selge megafon og få folk til å føle seg bedre liksom. Det er det de skal gjøre. Men det er jo... Det er sånn men hvordan føler du at hvordan føler du samfunnet på en måte har hindret deg fordi de mener du er en feil person da? Fordi du har disse... Jeg mener det en litt skummel ting å si at samfunnet har hindret meg og sånne ting. Det jeg prøver å unngå å tenke på den måten, for det er jo... Når alt kommer til alt, er det jo jeg som har hindret meg selv, egentlig. Men... Ja, du mener det? Ja. Det er jo liksom, det er, skal jeg ikke gå inn på det for Guds skyld, men det var liksom en episode når jeg studerte ved NTNU i Ålesund, altså at det skjedde ting som jeg kunne, eller kan dokumentere helt fint at, jo, jeg kan for så vidt si, altså det var et grov systematisk korrupsjon som jeg kan dokumentere utifra elektronisk kommunikasjon. Og på grunn av at jeg var i den tilstand jeg var i, så håndterte jeg det på en så dårlig måte, at jeg endte opp med å sitte alene og skulle prøve å utvikle noe. Ja, det er klart jo til å forsøke det. Ja, du var liksom en potensiell whistleblower, men siden... Ja, ja, jeg prøvde å være en whistleblower, men på grunn av at jeg var den jeg var, og at så klarte de å utnytte det da, til å bare begrave det, for de visste det at han er tullingen der, han får jo ikke med seg noen journalister til å se noen greier. Mm. Han er jo helt ute. Ja, det er den samme tanken, ikke sant? Hvis du... Ja, det er ikke tid han er bare en jævla narkis. Ja, en jævla narkis, så jeg skal helst selge blad og ikke være whistleblower på ordentlige folk som prøver å snikke sitt av penger liksom, på en skikkelig røddig måte. Det er sånn noe det man kan gjøre, det vet jo folk. Men ok, la meg omforme deg. Hvordan kunne samfunnet altså det lagt det opp på en bedre måte sånn at du kunne fått det beste ut av dine evner? Det handler om er jo det samme som vi holdt på med først med de fargete, så med jødene, så med homsene. Altså at vi har hele tiden hatt mange segmenter av samfunnet som går og sier at dette her, det er ikke ekte mennesker. Dette er søppel. Sant? Og så har vi gradvis sånn har blitt mer opplyst, og barna vokser opp og skjønner at helvete, dere er jo på bærtur. Så blir det liksom en etter en som bare, åja, disse mennesker, de også. Og nå er det liksom narkisene sin tur. Det er jeg helt overbevist om. Nå var det homsen sist, og så er det vår tur. Altså, da er det snart tid for å si det at, shit, dette er jo faktisk bare mennesker som har endt opp i en situasjon der de faktisk nå er veldig syke, og trenger behandling og trenger hjelp, punktum. Men er det ikke en iboende fare der at det bare blir mer av det du snakker om, at vi skal hjelpe dem for de er syke og de skal få selge blad? Nei, for det er, hvis noen har kreft for eksempel, så har du ikke lyst til å kjøpe et blad av den personen. Poenget er at det å ha et helseproblem og ha en komplikasjon skal ikke være det som definerer deg for andre mennesker. Det skal ikke være sånn at fordi at du er narkoman, så er det det du er, og du skal selge blad, sånn som det er i dag. Da skal det være sånn at ja, her er et person, det kan være... en sjef, det kan være en arbeidsleder, det kan være hva faen som helst. Poenget er bare at dette er en person med dette problemet. Det er ikke en person som er dette problemet.
Men skal vi hjelpe de, dette blir kanskje et stort og vanskelig spørsmål, men skal vi hjelpe de å bli fri fra rus gjennom masse behandling og sosionomer? Det vi må tenke jo samfunn, altså å tenke samfunnsøkonomi. Altså ikke tenke det, jo, jeg narkis, så vi skal ha noe for... Altså vi må tenke helt praktisk, hva er det som er gunstig for samfunnet? Gunstig for samfunnet er at vi blir kvitt alle jævla narkisene som går og stjeler og gjør alt det her, fordi at de veldig syke, og de må rett og slett. Altså, du blir... Jeg har jo hele livet vært tungt, hele voksne liv vært tungt narkoman, sant? Fra, sånn som jeg sa i sted, fra etter militæret. Jeg fikk først problemer for 2 år siden. Etter at jeg først hadde dratt til Ålesund for å studere, og så at, nå håper ikke jeg hopper over timelineen din her. Nei, nei. Nå ble det litt sånn her, det går bra. Ja, ok, ja, greit. For det, jeg har jo alltid vært, før jeg dro til Ålesund for å studere i 2015, så har jo jeg vært yrkeskriminell, sant? Jeg har solgt greier. Først var det alt mulig, og så singlet det mer inn på kokain, da, for det var jo de beste kundene, enkleste arbeidstider og sånn. Og når jeg dro til Ålesund, begynte å studere, begynte med det prosjektet mitt, og ha ambisjoner og sånne ting, så er det at, greit, jeg er ganske narkoman, det får folk bare finne seg i, men jeg kan ikke legitimere å selge narkotika. Det går ikke. Så jeg må slutte å selge. Og så var det jo dette skjedde med, først gikk det jo bra, jeg fikk jo mild av innovasjon over investor og sånne ting, sant? Altså, men så skjedde jo dette her med NTNU, og disse korrupte jævla, og det som skjedde da var jo at jeg ble sittende igjen alene, men uten den tidligere kilden jeg hadde hatt til inntekt når jeg var alene. Og da ble plutselig jeg narkoman dødelig, jeg også. Sant? For jeg hadde alltid tenkt sånn at, ja, ja, jeg er fucking støft om, jeg kan kjøre på så mye jeg vil. For det hadde gått fint, sant? For jeg hadde hatt inntekten min, jeg hadde hatt pengene på plass, alt det. Men når pengene forsvant, så gikk det ikke mer enn et par år, og så var jeg plutselig en hjemløs sprøyten narkoman en gang, sant? Altså, fordi at hovedproblemet var ikke hva som disse stoffene gjorde med meg, det var hva livssituasjonen min gjorde med meg, når jeg ikke fikk tak i det. Og sånn at, ja, det er jo liksom, det er veldig paradoksalt, sant? Altså, vi tenker at at alle disse negative trekkene som narkomane tilegner seg, de kommer fra substansene de misbruker. Men sannheten er jo at det egentlig kommer fra samfunnet, og hvordan de går tom for penger, og så blir de helt sånn her... Livsstilen, jaget. Og så blir de sånn totalt cut off, sant? Altså, plutselig begynner familien å slutte å gi deg pengegaver, sant? Altså, ting som ellers, hvem som helst andre som liksom er ung, og ja, sitter litt med å få ting... perfekt med å få noen julegave og betale ut Mastercard og sånt. Hvem har ikke gjort det? Men med en gang du er narkoman, så mister du alle muligheter til å få den lille hjelpen du gjerne trenger. For det er de tror at, ja, du bruker jo bare det på jobb igjen sett. Så det er... Ja. Men du har funnet opp en drone. Ja, det kanskje vi sier. Det blir feil. Det er, men jeg kan skjønne at det høres sånn ut. Eller, ja. Det som er tingen er at jeg begynte jo med et prosjekt som gikk på... og skulle inspisere oppdrettsanlegg, da, var det som var hovedutgangspunktet. Det er å finne hull i maskestrukturen da, på disse mærene. For det er jo et stort problem. Det blir jo bare større og større problem, egentlig. Og det er det, når det går hull i mærene, så rømmer laksen. Rømmer fisken, ja, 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 ja. Og da forsvinner arbeidsplasser. Da blir det masse arbeid, de som skal fiske opp denne laksen. Ja, det er det som er så paradoksalt. Hvis de laksen forsvinner, blir arbeidsplasser med å skaffe de... jage de hjem, og hvis de er hjemme så er det arbeidsplasser med å sende de til Kina for å se, og sånn. Arbeidsplasser blir det uansett. Det blir uansett. Ja, det er det han der kongens nei-fyren ikke har skjønt. Det er en måte å se det bra. Det skal jeg ikke legge meg opp i. Jeg skal bare fortsette på det jeg holdt på å si. Og det var, du skulle kartlegge merdestrukturen. Ja, og så fant jeg ut det at dette her kan jo brukes til veldig mye mer, da. Det å faktisk skulle bevege seg autonomt rundt under vann, det er jo den vanskeligste utfordringen du egentlig kan få. Altså, det er lettere å gjøre det i verdensrommet, for eksempel. Sånn at, da tenkte jeg, dette kan jo brukes til alt mulig. Og så har jo jeg da jobbet videre og videre med dette her, og jeg liksom plukket opp det som er en stille revolusjon i verden innen robotikk. Det kalles Robot Operating System, som da er et system som vil være i over halvparten av verdens solgte roboter innen 5 år. Altså, vi snakker om en global standardisering som har skjedd. Og dette her er noe ganske nytt, veldig vanskelig. Og for eksempel når jeg begynte med det... Bruker man dette i selvkjørende biler også? Ja, ja, ja. I selvkjørende biler er det... I Waymo, veldig... eller i... Hvilke av disse selvkjørende systemene bruker du? Det er nok gjerne de fleste. Det er... Tesla til og med? Ja,
Tesla i hvert fall inne på oss. Jeg vet jo ikke om de har det akkurat det som står i Tesla nå, men altså, de er definitivt fremme på oss, og det er jo gjerne vel så mye i produksjonen, altså i for eksempel å styre robotarmer i langs produksjonslinjen deres i fabrikkene. Ok, så de kula robotene? Ja, kul. Det er jo typisk Ross-greier, sant? Intel er langt frem på det, DJI, NASA, alle holder på med Ross. Altså, det er Og det som er paradoksalt er jo at når jeg var på hadde kontor på Vestlandets største inkubator nå i høst vis, så var det jeg møtte jo forretningsutviklere og domeneeksperter og sånn. Og det var ikke en kjeft som hadde hørt om robot operating system. De hadde ikke hørt om det. Og dette er ikke noe sånn diss mot vis eller noe sånt, for dette er sånn situasjonen var i hele Norge. Nå har de begynt litt å i hvert fall få opp noen studier i Oslo og noen greier, altså. Men generelt sett så har Norge et enormt kompetansevakuum på det som er den globale bransjestandarden innen robotikk. Og for så vidt også, det er ikke bransjestandarden innen kunstig intelligens, men vi ligger akkurat like langt bak der. Så vi har et kjempestort problem med de største voksne næringene i verden. Vi har ikke kompetansen. Vi holder på å faktisk bli noen gjelder utdaterte bønder. Vi er jævlig gode på å bygge kulturhus, da. Men det paradokset er jo at det er roboter som skal bygge de kulturhus i fremtiden. Ja, og det hvis vi skal ha kulturhus i alle bittesmå tettsteder, må olje, vi ha rosteknologi. Hvis vi hadde fått olje for alt det, så greit. Men tingen er at vi tilpasser oss å leve med den oljen som vi nå får, eller får penger for, og de pengene kommer ikke til å forsvinne heller snart. Altså, steinene er ikke til slutt for det er tomt for stein. Altså, vi er ferdig med å få et grønt skift, og hvertfall med det koronadritet, og så lite folk som flytter på seg og sånne ting. Sant? Altså, plutselig er oljen vekk om 5 år. Og hva står vi igjen med da? Jo, vi står igjen med et system der vi trenger dobbelt så mye penger som Finland, Sverige og Danmark for å levere akkurat samme velferden. Hvordan er det mulig? Hvordan skal vi klare oss etter det hvis ikke vi gjør noen skikkelige teknologiske fremsteg, altså investerer store summer. Og hvem skal betale alle sosionomene på Blåkors og Tyrili og... Ja, men seriøst? Ja, nei, men det er jo... Det er jo oljepengene som betaler for de folka. Nettopp. Og det er derfor vi trenger å få en stor, bærekraftig, høyteknologisk industri, som gjør at faktisk vi kan faktisk både og, vi kan ha jævla masse sosionomer på Blåkors og hele pakken, og så kan vi samtidig ha penger til å betale for dem. For det er alt, altså, så lenge vi er ledende på høyteknologi, så er alt mulig. Altså, det er en umettelig marked. Hvorfor gjør vi det ikke? Det er helt forbannet uforståelig for meg. Vi har folkene, vi har folkesjeler, altså masse utdannede mennesker, smarte mennesker, flinke mennesker, og så har vi masse penger på bok. Hvorfor tar vi ikke et ordentlig initiativ og bare virkelig gjør oss til verdensledende på høyteknologi? For det, en ting er jo nå, en annen ting er jo når 20 år frem i tid, og vi faktisk begynner å nærme oss en singularitet i en kunstig intelligens. Altså, vi kan snakke om menneskehetens undergang. Og så skal da sånn XI eller Donald Trump sitte her og være den avgjørende, skal vi teste dette eller ikke? Altså, vi må jo beat them to the punch og faktisk få gjort dette riktig. Og det er liksom, hvis ikke Norge gjør det, hvem faen skal gjøre det? Når jeg holdt den der, jeg var sånn en representant for Rus Norge, whatever, i Wien, det kom aldri dit, men... Flyet var forsinket, men det var sånn FN-tale da, der satt på spissen. Preliminary... Jeg så det på noe godlite, ja. Da sa jeg jo det at liksom, hvis vi hadde klart å utløse all energien som var hos de narkomanene, liksom, kunne vi bygd 40 pyramider i Jotunheimen, eller noe sånt. Ja, men altså, det er jo litt det samme. Altså, men det er du et litt eksempel på da, hvis... Ja. Du sitter absolutt med en enorm kompetanse innenfor et felt som kanskje kan redde postolje Norge. Ikke alene, men altså, sånne som deg. Men så er det noe som står i veien da. Mm. Delvis noe du selv snubler i dine egne skolisser, men delvis også samfunnet som på en måte knytter de enda mer komplisert enn det som hadde vært nødvendig da. Men samtidig så er det jo, jeg mener jo det at det der er litt sånn leap of faith holdt på å si, for det at jeg tror ikke at det er så mange narkomane talenter der ute at det vil definere norsk økonomi i fremtiden. Det er liksom, det tror jeg ikke, det skal være såpass ærlig. Tror ikke det blir 40 pyramider i Jotunheimen? Nei, jeg tror ikke det blir 40 pyramider. Jeg må innrømme at jeg har jobbet både med intervjuekandidater fra Fysmat og Kubb oppe i Trondheim, og inntakssamtaler på gamle Ulvin nede på Ulvål. To sider av samme sak, sier. Og det er, ja, mange likheter her, men akkurat AI-kompetansen da, var hakket høyere. Den er ikke så stor på plata. På NTNU. Ja, men det er det jeg mener, fordi det, nå setter jeg det veldig på spissen her, men jeg er selvfølgelig
For det første så tenker jeg det jo noe I den myten om at de største geniene jo litt rare. Eller litt sånn... Ja, Asperger. Jo, men altså, det selvfølgelig, men altså, sånn big five-messig eller whatever. Da, men jeg har et spørsmål til gjesten. Kan man behandle Asperger med Emma, tror du? Asperger, jeg vet ikke så mye om det, altså. Nei, men vent nå litt da. Eneste jeg vet at jeg jukset på denne. Det var jo sånn, jeg fikk jo sånne skjema, Asperger, altså. Skulle få det diagnosegreiene på alle årene greier. Jeg visste jo jeg ikke hadde det. Og så var det pass dårlig, jeg kan ikke lese det spørsmålet. Ser jeg at det faen en sånn jævla asterisk på hvert av spørsmålet som omvendt. For at du har jo spørsmål sånn, og en scoring, sant? Så har du sånn lite, litt, veldig mye. Og så var de faen en klart å merke alle som motsatt. Alle spørsmålet som gir motsatt scorerating for å se at ikke folk bare tar og krysser av på enene for å sikre seg. Så det var sånn at de spørsmål... Så det gjorde at du endte opp med Asperger, eller endte uten Asperger? Nei, jeg skjønte det heldigvis riktig. Så okay. Det ble, hvis ikke hadde det vært 100% Asperger. Ok, men det var beklager at jeg ødela dynamikken her, Sturla, du skal få... Nei, men altså, jeg bare tenker det vi var inne på I sted, som liksom min kjeppest, da, men selvfølgelig det ikke så høy AI-kompetanse på plata, det sier jo nesten seg selv. Og det sikkert litt høyere på, hva var det du kalte det? NTNU. NTNU, ja. NTNU, det en app? Det en app? Jeg vet hva det NTNU Ålesund. Ja, det vel strengt at de tonnevne stort sett har vært. Ja, jeg vet det, jeg tuller. Men selvfølgelig det ikke så stor kompetanse på sånne ting. Blant, men det ikke litt også fordi vi luller alle sånne narkomane inn I sånn, jeg liker Oslo, sånn, sånn narkis-lusekoft-tankegang? Ja, men tingen jo at bare fordi du, altså det jo ikke sånn, enten blir du sluset inn I lusekoftene, eller så kan du AI. Altså det jo litt sånn her. Men vi kunne, akkurat som vi må liksom... barn og alle må stimuleres på en måte, altså, økonomien må stimuleres ja, det kan du si for det de har 17.000 sprøyteavhengige I Norge eller noe sånt tunge narkomaner da hvis de blir stimulert på en litt mindre sånn sosionomaktig lusekofte måte kanskje altså, de kunne utløst I hvert fall om ikke AI så kunne de bygget noe jævla bra Lego jeg tenker jo at det gjelder jo å være litt realistisk også når man skal snakke om de tingene her og løsninger og sånt og Jeg mener jo det at vi kommet dit... Jeg har tatt litt sånn spirit molecule, skjønner du, så litt sånn... Nei, jeg har jo fortrinn der. Men det liksom, jeg tenker det at vi kommet dit at hele samfunnet skal ikke jobbe. Altså, vi allerede for lengst kommet dit at vi finner opp jobber, bare for at folk skal ha noe å gjøre på. Bullshit det, jobs, som Morten Damm kaller det. Ja da, du kan kalle det hva du vil, alle vet hva vi snakker om, sant? Det jo døds mye av det. Ja, bare kjapt, du hørte det bullshit jobb som Morten Damm fikk I det. Morten Damm har jo skrevet om dette. Selser, han satt og lagde passord på Norwegian. Men det var før man hadde AI til å lage de passordene, og da måtte Morten Damm gjøre det. Så nå det AI har kommet så pass langt at Morten Damm kan være komiker I stedet for å lage passord. Takk Gud for det. Det teknologisk utvikling. Klippe håret til frisøren. Så det jo først nå at vi faktisk kan begynne å frigjøre arbeidskraft. Da. Ja, gjør vi det, eller fortsetter vi å finne noen naturlige jobber? Vi trenger ikke frigjøre arbeidskraft, men man skal ikke brukes noen sted. Det vi trenger jo å redefinere samfunnet på en måte der at man kan få et fullverdig liv uten å være en karriereperson. Fordi at, ja, det fortjener folk. Og jeg tenker ikke at, ja, alle som narkomane, de skal ende opp som forskere. Det mener ikke jeg at plausibel outcome. Det som viktig at vi faktisk kan leve verdige liv uten å være suksessfulle karrieremennesker. Det mener jeg Og hvis vi bare hadde tatt pengene fra NAV, fra alle de som sitter her og kuker om sånne, den lidelsen du skal få det. Gi alle sammen flat borgerlønn. Jobber du ikke, har du ikke inntekt, får du denne borgerlønnen. Ja, og de pengene vi trenger for denne differensen, de tar vi bare for lønn til alle på NAV. Det jo apropos bullshit jobs. Ja, det sitter liksom passe... Nå kommer jeg I hvert fall aldri til å få innvilget. Passe på at boken får havren I havresekken, liksom, og ta med tall for det. Ja, nå så vi at hun dame I Dagens Næringsliv, som gikk på NAV, og nå har hun tapasrestaurant I bygda hun kommer fra. Var et eller annet sånt. Hun fikk hun lov til den NAV, da? Jeg får jo hele tiden... Nei, det var noen borgerlønn-eksperiment. Det var kanskje I Finland. Ja, okay. Jeg får hele tiden purring fra NAV om at jeg må jo ikke finne på å jobbe. Altså, nei, det litt problematisk at jeg jobber med det her prosjektet mitt. Jeg går på AP. Det problematisk, jeg må liksom forklare det der. Og det var det samme, liksom. Jeg var på forretningsreise I Hongkong I fjor høst, og det var det liksom, nei, det hadde jeg ikke lov til, det var det allerede verdt det, sant? Men altså, de prøver, du må du søke om. Hvorfor I svarte helvete må jeg søke om å få dra til Hongkong på
på en fucking egen finansiert forretningsreise, hvor jeg ikke får en jævla krone I lønn. Hvor det bare et eget initiativ, for jeg tror at det skal bli noe en eller annen gang I fremtiden. Ja, fordi Kina sitter og styrer... Det ingen med Kina å gjøre, det har med fucket byråkrati å gjøre. Ja, for det liksom, vi har... Det systemet vi har fått nå, det så jævla usynt. Vi har liksom bare kjørt oss inn I stagnasjon. Og det det vi står og vi bestanger bare hoved I veggen, mens flere og flere får det kjipt, flere og flere tar selvmord. Det liksom, det vi trenger fundamentale samfunnsendringer. Og eneste måte vi kan gjøre det på, jo fundamentalt andre måten vi styrer dette landet på. Men tankeeksperiment, la oss si 17 000 narkomane plutselig ble rusfri på grunn av en eller annen genial idé de fikk på Blåkors eller whatever, I morgen liksom. Hvor hadde de 17 000 menneskene, hva hadde de gjort med de? Hva hadde de gjort fra dag til dag, tror du, I dagens system? I dagens system så det jo det som greien. Det jo ikke noe som venter på andre enden. Det liksom, man lever livet for å bli rusfri nærmest. Det liksom, alle instansene rundt den sier at det det eneste som betyr noe. Du skal ikke finne på å jobbe, du skal ikke finne på å tenke egne tanker eller noe som helst. Du skal bare bli rusfri. Og om det betyr at du skal leve et innholdsløst liv disse de neste fem årene, og du skal være I konstant relapse resten av livet, du skal fortsatt gjøre det, for det viktigste I livet ditt å bli rusfri. Netflix bra. Ja, sånt, men det jo... Ja, men det jeg ser på Blåkors, det jo en enorm Netflix fokus. Hva det går I, Tiger King? Nei, det går I alt, altså de sluker absolutt alt. Ja, men... Hvis du sitter på stua I Blåkors og har en samtale, så det høres som trent sånn ut. Har du sett den nye serien om hun dama som fikk en sykdom I Kina, som nå ligger ute, som kom I går? Hun ene dreper han. Altså, det så obskurt det de ser på, fordi jeg... For å holde seg rundt, så må du bare støvsuge hver eneste lille megabyte på Netflix. Ja da. Jeg går jo, som sagt, på navn og sånt. Så jeg jobber jo den rundt med prosjektet mitt. Og nå for tiden bor jo jeg hos en helt streit fyr på 45 år, IT-sjef I greier, og veldig oppegående fyr da. Og jeg ser liksom det fra litt avstand, det der NAV-greien jeg egentlig står I med denne jævla kjellerleiligheten jeg egentlig bor I, sant? Det jo bare, altså... Og jeg prøver jo å fikse opp I noe gammel husleie som skylder husverten og sånn, og det bare, de er interessert I å hjelpe et jævla sekund. Det liksom, jeg har vært tungt narkoman, sprøyten narkoman, heroinist, liksom. Og jeg har liksom nå klart å skjerpe meg og fått med bopel og bla bla bla. Og det eneste jeg ber om at de skal faen meg betale husleien jeg skulle ha betalt for lenge siden, hvor de ikke ga meg noe. Og de klarer faen ikke å bare rote frem. Men de sitter faen meg og bruker time etter time på jobb med dette. Hvor mye tror du de har brukt I lønn på å sitte der og prøve å kuke frem hvorfor jeg ikke skal få de skarve 12 000 som mangler til husleien? Sant? Det så forbannet latterlig. Hvis folk skal ha et formål med å bli rusfri, så må de få noen muligheter med livet sitt etterpå. De må kunne gjøre noe meningsfullt. Du skal få avslutte, men vet du hva jeg tror et av problemene Det høres ut som en spøk, men jeg mener at sosionomstudiet lider under at de ikke har X-fil som begynner på sosionomstudiet. For de har ikke noe perspektiv på hva livet skal handle om. De har ikke lest Platon og St. Augustine. Du tror det det fikset det? Jeg vet ikke, men jeg tror det en start på fall. Altså, når jeg spør sosionomer på Blåkors eller på NAV, liksom, hva liksom meningen med jobben din? Hva du skal oppnå med å liksom behandle meg da? Hva liksom endgame? Prøv å se litt filosofisk og det litt stort på det, så liksom nei, vi skal gi deg adekvat helsehjelp hjemfør spesialisthelsetjenesteloven liksom. Ja. Det var drømmen deres når de var liten. Nei, men jeg tror studiet mangelfullt da. Jeg tror de må liksom få inn Aristoteles på sosionompensum. Anders, du ikke enig? Nei, jeg bare lurer på hva skulle staten gjort da for å skulle gitt deg en jobb? Skulle funnet liksom nei, jeg tenker jo først for å plukke opp akkurat der han slapp da på sosionom. Jeg tror ikke det studiet som problemet. Jeg tror at problemet at det masse mennesker som utdanner seg til å hjelpe mennesker. De har lyst til å hjelpe mennesker, genuint lyst. Jeg ser det på de unge som jobber ute ved, og noen som klarer å holde ved det. Altså, de har genuint lyst til å hjelpe mennesker. Ja, de har lyst til å hjelpe mennesker, men de vet ikke hva det å hjelpe mennesker betyr. Men så kommer de inn I et system der det fuckings umulig. Det eneste de skal gjøre
byråkratipiss. Det eneste sjefen som bryr seg om at de ikke bruker for mye penger. Det sånn, rapport, du måler liksom, du måler liksom kompetanseoppnåelsen til ansatte i NAV ved å se på budsjettet. Altså, det er fuckings velferd. Jobben er å gi vekk penger. Det liksom, hvordan kan du måle suksessen på hvor lite penger de gir vekk? Det viktigste suksesskriteriet i norsk livsbehandling gjennomfører det nye pakkeforløpet og sånn som nå, det at det belegg. Over 90% belegg. Det sa de rett ut til meg, liksom. Det det viktigste, at det at det ikke står mer enn en sengeplass ledig. Ja. Belegg. Ja, ja. Det sa de rett svart på hvitt. Ja, det var det viktigste. Nei, det helt fint på. Og et av de andre viktigste tingene skrive rapport. Det jo noe nytt fra 2 år siden. At de skal skrive daglige sånne små dagbøker om sånn Sturla sov lenge i dag. Har du vært inne og lest på det? Nei, men jeg skal du gjøre det. Ja, det dødsgøy. Jeg har vært inne og lest. Hva sto det? Nei, hun ene nattevakten. Fortell. Hun hatet meg så jævlig tydeligvis. Jeg merket det var noe greier. For ordens skyld, bare forklare. Altså, pakkeforløp. Det noe som har blitt initiert, vært snakket om veldig lenge, i psykiatri og rus. Anders, du må hjelpe meg litt. Mm. Pakkeforløp. Det har blitt innført i psykiatri og rus i løpet av de siste 2 årene. Individuell helhetlig behandling. Ja. Det en del av en ny reform, som har blitt initiert for 2 år siden, så vidt jeg har skjønt, i psykiatri og rus, som innebefatter blant annet at det veldig viktig at alle skriver og leser også rapporter om hver enkelt pasient, hver dag. Mm. Liksom notater om hva som skjer. Mm. Så ikke bare suger det enormt mye tid så kan det bli brukt på volleyball og fingermaling, liksom, men det jo ekstremt invaderende da, at noen skal sitte og si sånn, Sturla snakket om sex i fellesrommet i dag. Men det sånn, men hun nattevakten da. Han søyt når han spilte, når han drev med thai-boksing, han begynte nesten å grine, altså, alt mulig piss da. Og så det jo også, totalt opp til liksom hver enkelt smak eller liksom preferanser for alle rapportskriving. Noen skriver bare Sturla var her i dag, eller Sturla var rusfri i dag, men noen skriver fucking bøker liksom hver eneste dag, sitter der mange timer, og så skal de komme på jobb på morgenen og lese også. Ja, noen vil lese hvordan Sturla var i går, liksom. Ingen andre mennesker som hadde gått med kreftpasienter hadde ikke gått med på det. Nei, og det jævla interessant. Men du, man skriver jo journalnotater på kreftpasienter da. Ikke på den måten. Ikke på den måten. Ikke på den måten. Ikke sånn der i forhold til humør og... Hør på det. Fortell om rapportene dine. Bare for at alle med. Kjeft du, Sturla. Nå skal jeg fortelle. Du fikk lese dine egne rapporter. Ja, alle kan lese sine egne rapporter. Så du skal bare fortelle hvordan de rapportene høres ut. Ja, ja, ja. Og hun ene da, hun nattevakten. Hun bare hadde fått det for seg at jeg var visst nok så jævla ovenfra og ned. Og det jævla artig, for hun skrev i en sånn rapport da, nattevakten skriver rapport, jeg må jo ned og hente metadonen når jeg er i behandling rett der, sant? Så hadde jeg kommet inn, og jeg hadde hatt en veldig ovenfra og ned holdning, men jeg hadde ikke sagt noe. Det eneste jeg hadde mumlet var, få metadonen min. Og det var liksom, og det var så mye som jeg hadde blitt ilagt i løpet av den der sekvensen der, så hadde jeg vært så ovenfra og ned, jeg hadde vist, altså, det var liksom et godt avsnitt med virkelig hat. Det var sånn jeg skulle likte å sette det på kreftavdelingen, så skriver sånn, Gunnhild Stordalen var veldig ovenfra med i går. Helt sinnssykt. Og det er jo det samme med... Jeg hadde kanskje ikke kreft da, men altså, det er ingen somatisk pasient som hadde godtatt sånn, at folk ser rapporter på liksom... Men det er jo det samme med LAR, for eksempel. Altså, sånn som i dag, så var jo det, jeg var jo jævla spent på hvordan det skulle gå. Altså, når jeg ringte ned til LAR, og jeg er på vei til flyplassen, jeg er nødt til å få med meg det jeg skal hente til i morgen. Og det gikk jo heldigvis bra, men jeg har hørt jævla mye om at det ikke nødvendigvis er regel. Altså, det kunne godt være at LAR hadde sagt at nei, dette var ikke planlagt. Dette var ikke en planlagt reise. Jeg har hørt at noen venner av meg fra miljøet liksom har skulle reise og sånn, så har ikke de fått lov til å reise. Man jo veldig redd for at dette kommer på avvei da, metadonen. Det jo, i Sverige så det jo veldig mange overdødsfall. Det redd for lekkasje, det i Norge også. Men det jo, tingen jo, altså, hvor viktig skal den ene tingen være, og hvor lite viktig skal autonomien og selvstyreretten til menneskene som trenger denne behandlingen være. Det liksom, det jo snakket en avveining der, og det problemet jo at avveiningen alltid blir så jævlig skjev, for det er ingen som bryr seg om narkomanes rettigheter. Det er ingen som bryr seg om at narkomanes selvråderett skal bli opprettholdt. Det liksom, det bare det eneste som betyr noe, de der jævla medisiner om de skal komme på avveie. Og det faen meg, altså, noen går selvfølgelig og selger medisiner, men inntil noen faktisk har gjort det, så skal regel være at tvil kommer til gode, den det gjelder. Altså, du skal antas å ikke kødde med medisiner, så lenge du ikke har køddet med dem før. Altså, så enkelt er det. Og likevel så er det liksom så mye sånne
overregulering. Altså, folk skal gå ned hver dag. Tenk om du sa det til en kreftpasient da. Jeg skjønner at det jævla vondt og at du ikke fungerer. Men skal du ha medisiner, så skal du komme hit hver jævla dag. Skal du stå her med en gjeng folk som har dårlig blitt. Du skal ikke ha ovenfra-nedholdning. Nei, du skal faen ikke ha ovenfra-ned, sant? Det er jo søtt på trynet. Og så er det sånn tidlig sånn, hvor mange mennesker er det ikke som får jobb av at de skal ha over hele Norge? Så er det masse, masse folk som er fulltidsansatt med å passe på at narkomane ikke skal få med seg medisinen sin hjem for å styre over han selv. Og det er sånn, nå har vi koronatider, som er mindre antallet metadondøde mennesker har tidoblet seg nå, mens de ikke har kunnet ha vanlig LAR-opplegg, så betyr det egentlig at det hele opplegget er overflødig, og det må fjernes, for det koster så mye penger. Det vil jeg faktisk påstå. Hva var det som hadde skjedd under korona, sa du? Korona, nå kan ikke folk lenger gå ned og hente medisiner sine. Så de blir kjørt ut, og mye sjeldnere. Før så måtte folk hente hver dag. Nå kan folk gjerne få kjørt ut to ganger i uken. Og med mindre, det er begynt at du er mange flere. Det har ikke blitt noe mer lekkasje nå? Det jeg regner med at jeg hadde begynt å snakke om det ganske høyt, hvis det faktisk gjorde det. For jeg hørte de satte barnet på bakrommet når jeg var nede og tok pissebrev en dag. Og da var det... Der kommer han overfra ned, fyren igjen. Nei, men i mitt hode så hørtes det rett og slett ut som om de snakket om. Nei, vet du hva det visket? Han der, han skaper jævlig mye arbeidsplasser for oss. Dette er et veldig spennende forskningsprosjekt. Det er jo helt sikkert noen som kommer til å forske på dette og se om det er en effekt. Men skal vi snakke om forskningsprosjekt og rus? Da har jeg fasiten her, holdt på å si. Dette er det vi trenger. Det vi trenger, det er at vi lager en statistisk database og et standard datasett for oppfølging av resultatene til behandlingsoppleggene. Det er mange, mange milliarder som går med i året på å behandle narkomani, og det gjøres på vidt forskjellige måter, som du vet. Helt forskjellige opplegg, sant? Over hele landet. Og det finnes ikke data på hva som funker. De vet ikke hvor mange som relapser, de vet ikke hvor mange som går rett av bussen på en smell, og hvor mange... Altså, du kunne sett på hvem er det som har jobb, hva som inntekt har de 4 år etterpå, har de sertifikater, altså sett på... Hva er det som funker? Hva er det som ikke funker? Men det er faen ingen som tar seg brye med å se klarer vi å behandle det eller ikke? Altså, hvis det hadde vært kreft, så hadde du hatt fucking statistikk sånn at, ja, denne prognosen her, du har 17%. Altså, det er liksom, da hadde du hatt alle datene på plass. Men når du snakker om narkomane, så er det bare ja, vi bare gir det vi helt har gjort. Det funker ikke, men det er det jo ingen som vet noe om. Liksom, en av tre klarer det, det er det de sier på TV. En av tre, det er søppelbullshit. Det er ikke nært med en av tre engang. Du vet jo at jeg leste kompetanseplanen til Blåkår, som også er en del av dette nye pakkeforløpssystemet. Jeg husker ikke hva det er, skum eller skubb eller det er alt. Skum? Det er det beste akronymen de fant på. Skid, skum, alt heter jo bare sånn tull. Det er sånn new public management. Og det som jeg stusser så jævlig over, det er mulig, det er noe jeg ikke har forskjønt der, men altså, de har jo ikke noe kompetanse på å måle sin egen kompetanse. Nei. Det er jo selv, altså det er som om jeg skal måle hvor rusfri jeg er, liksom, eller jeg skal måle hvor god jeg er i fotball. Jeg har jo ikke noen peiling på fotball. Nei, vi trenger ekstern gjennomgang for å få kvalitetssikring, så vi kan begynne å faktisk utvikle en måte som faktisk funker. Det er gjerne mange måter som funker på forskjellige mennesker, men at vi får kartlagt dette her, så vi faktisk får en... For det, alle narkomane har jo en teoretisk sett 100% potensiell tilfriskningsgrad. Det er jo ikke sånn som andre sykdommer at det kan ikke fikses. Enda du faktisk ofte er sånn at det kan ikke fikses. Men... Allikevel, så ja. Rent hypotetisk. Men for å ta den kreftmetaforen litt lenger, det er som om det skulle blitt åpnet en privat kreftklinikk et eller annet sted utenfor Alfarvei, og de ikke hadde noe sammenligningsgrunnlag, de hadde ikke noe kompetanse på målet. Altså, de bare målte utifra, ja, i fjor døde 4 pasienter, i år døde det bare 3. Ja, det var 3 av 5 da, men altså, who cares, for det var bedre enn i fjor. Altså, det hadde jo aldri fungert å holde på sånn. Nei. Men det liksom... Glem kreft, liksom. Ta bare liksom, på legevakta med brukne bein og sånn. Ja, altså, det er statistikk på alt. Men en gang jeg snakker om narkomane, så er det faen ingen som bryr seg. Men hvorfor tror du det er sånn? Fordi det har alltid vært sånn. Det er jo sånn, altså, for det første så har jo... Altså, vi mennesker har en jævlig evne til å bli lært opp til hva som er, hva som betyr noe, hva som er rett, hva som er menneske, hva som er galt. Altså, se på hvordan japaneserne voldtok Nanjing, for eksempel. Sant? Altså, det vitner om at hele den japanesiske hæren hadde klart å få et så iboende hat mot kineserne. Sant? Altså, for vi mennesker er jævlig dynamisk sånn sett. Vi klarer lett å skille og lage sånne kunstige skiller mellom hvem som er verdt noe og hvem som ikke er verdt noe. Og det er det vi har her mellom narkomane og vanlige mennesker. Det er sånn at i samfunnet så er det gjerne en 50% som faktisk
gjerne ubevisst. De mener kanskje, håper kanskje at de noe helt annet, men som faktisk i praksis virkelig ikke ser narkomane som, som reelle mennesker. Altså, det litt som nå må jeg jo passe på hva jeg sier og alt på å si, men altså... Det toget tror jeg godt. Ups! Nei, men det toget skaper jævlig mange arbeidsplasser. Lokfører og hun som selger sånn der billig hvitvin og... Fy faen! Neida, jeg skal slutte å dra den spøken. Men jeg kan betrygge deg med at det faktisk gjort veldig mye forskning på hva som funker. Vi hadde en av de fremste forskerne i verden, Keith Humphreys, rådgiver for Obama på, rusbehandling. Her på podcasten og fortalte hva som funket, og det som funker aller best, medikamentell behandling. Det nettopp LAR, altså. Ja, men det, vet du hva, jeg skal bare si det en ting. Det Subutex. Men det sier jo litt grann om hvor dårlig de faktisk har klart det da. Når det beste de har klart er å faktisk bare gå tilbake til problemet og si vi bare gir dem det. Altså, ja, men det, jo, her skal jeg være litt seriøst. Det er jo sånn som jeg snakket om i sted. Faktisk problemet er jo livet de utvikler, og de økonomiske problemene, livsstilsproblemene som kommer som en indirekte konsekvens. Det er ikke rusmidlet sin konsekvens i første omgang. Og sånn som du sier, det er jo masse forskning på rehabilitering, og hva som funker og ikke funker. Det er ikke det jeg snakker om. Jeg snakker om å ha en statistisk database for norske omstendigheter, der man faktisk har konkrete tall på hvordan var rehabilitering 2016-2017, altså at man har årlig, konsekvent strukturerte datasett som man da kan bruke for introspection og for å se at hva er det vi kan gjøre for å optimalisere driften her. For det finnes ikke. Det finnes masse her og der forskning der de ser på en spesifikk greie, men det er jo det som er det samme problemet med robotikk og sånn også egentlig, at fagmiljøene alltid er fokusert på en ting. De ser nesten aldri på bare det store bildet og bare nå vi må bare samle data, vi må bare vite hvordan alle behandlingsinstitusjonene i Norge faktisk gjør det. Vite hvem er det vi skal legge ned, for dette er skattepengene våre. Altså, hvem er det som vi skal legge ned? Hvem skal vi gi mer i budsjett fra det nedlagte? Altså, fordi at de faktisk gjør en bedre jobb. Det er det vi må gjøre, og det vi må gjøre over hele linjen. Vi begynner å resultatorientere samfunnet vårt, for det gjør vi ikke. Vi er bare sånn, vi bare gjør ting, og så er det innsats, og bare, bra, du gjorde en god jobb. I Norge så ser vi at med innføringen av LAR så synker overdosedødsfall dramatisk. Ja, men LAR vi enige om fungerer, men i ytterste konsekvens av det Humphrey sier, så er det jo egentlig bare se på Schweiz og gi heroin til de som trenger det, funker liksom. Og LAR funker litt dårligere, men hvis, altså, sånn som han ene som jeg bor sammen. Det er jo et kjempestort system som bare jobber med å gi de den substansen som hele war on drugs har handlet om å nekte de. Det er jo liksom bare det er jo så jævla ironisk at det er... Logikken er liksom han trenger, det er to stoffer som folk ofte trenger. Det er de som har ADHD trenger et type amfetamin. Det ser jeg veldig tydelig på gjennom mange år i behandling. De trenger amfetamin, så som han ene som jeg bor med, som jeg fortalte hele livshistorien sin liksom, det var, alle var enige om at de periodene han har hatt det bra er når han har hatt tilgang på amfetamin, for han blir roligere. Han sitter sånn, liksom. Ja, ja, og sånn han har endt i masse voldssituasjoner, masse dritt og masse piss, fordi han har blitt liksom jaget på grunn av amfetamin. Hvis han hadde fått dexamfetamin som 18-åring, da, og ikke mistet det fordi han røyket hasj en gang, eller GHB bak en busk. Hvorfor mistet han det, liksom? Det gir... Nei, fordi han røyket hasj. Ja, men det er ingen logisk kobling. Hvorfor skal folk miste på grunn av det? Det er kun moralisme, det er kun sånn her, vi skal ha dette som en jævla gullerot. Og så, det andre som er viktig i livet hans er sønnen, liksom, og når han mister sønnen, fordi han har mistet liksom ADHD-amfetaminen sin, så røyker han hasj fordi han frustrert, for han ikke får den medisinen han trenger. Så mister han sønnen, da mister han meningen med livet. Altså, det bare baller på seg da. Så selvfølgelig stemmer det at det er hjelp med medikamentell behandling, men LAR-behandling er jo på en måte bare en dårlig versjon av de stoffene vi vil ha. Altså, Subutex er jo bare... det er akkurat som hvis du hadde diabetes da, så trenger du insulin. Det er akkurat som å få... Subutex er akkurat som å få insulin med noen jævlig kjipe bivirkninger som gjør deg deprimert og suicidal. Og det er jo helt høl i huet. Hvis vi skal gå den medisinveien, så bør vi bare gi dem de rene, virkelige stoffene som de trenger. For det er jo som han sier, det er livsstilen som dreper. Det er ikke noe farlig. Det er jo som Johan Harry sier, hvis du gir en bestemor fenatanyl når hun brekker lårhalsen. De kommer ikke på andre siden av sykehuset med ett bein og ett øye og selger kroppen sin, liksom. Det er jo ikke sånn. Så det sier seg. Men jeg er nysgjerrig på en annen ting, før vi mister tråden, det gjør vi jo hele tiden. Men du snakker om at vi burde forske på hva som funker av behandling, for jeg er enig av liksom medikamentell behandling, åpenbart, det er det som virkelig hjelper, men vi, på en eller annen måte, før vi finner noen geniale ideer da,
så trenger vi på en måte et slags sånn norsk rusbehandling. Vi trenger, det ned. Vi trenger en forutsetning for å kunne ta videre vurderinger. Men forutsetning for at lytterne skal forstå hva vi snakker om, kan du fortelle, du har jo vært i behandling, hvor du har vært? Jeg har vært, først var jeg på Gjellestad klinikken, og så var jeg da på samme klinikken som hadde flyttet ut på Sotra. Er det statlig eller kommunalt? Det er vel statlig avdeling for rusmedisin, ja. Så det er jo, og det var helt sånn... Men kan ikke du bare fortelle litt sånn billedlig hvordan du kommer inn, hvordan er din rusbehandlingshverdag på Klinikk Vest? Du kommer inn, og først er det jo på Skuteviken. Da er du på et sted der du er mer eller mindre innelåst. Frivillig selvfølgelig, du kan jo sjekke ut når du vil, men hvis du skal fortsette å være der, så er du innelåst. Og det, der er du gjerne 4 uker for sånn detox da, altså for å bli ferdig med abstinenser og sånne ting. Så når du kommer ut i behandlingen, så skal du være ferdig med å ligge syk. Altså da skal du... Da er dagene sånn at du står opp, du har et morgenmøte, og da er det sånn, vi sier hva forskjellige folk skal gjøre den dagen, hva de har på agendaen og sånn, og det er jo en veldig beskjedende ting, altså du skal, du skal ha 20 minutter med trening da, så det er liksom veldig, veldig rolig greier, og så gå en tur gjerne, og så... Så er det som spiller biljard, og dagene går, så holdt det på å si. Sant? Og det er sykt fine mennesker som jobber der, som virkelig vil hjelpe. Altså virkelig, det er kanskje presset nok, holdt på å si. Det er så jævla fine mennesker som jobber der. Særlig på gulvet. Og akkurat der jeg jobbet, var det jo jævla fine hele veien opp. Men jeg ser for meg at det gjerne varierer litt fra sted til sted. Men i bunn og grunn, så de som jobber der er smarte, fantastiske, høyt utdannede mennesker som virkelig vil hjelpe, men som har så jævlig med begrensninger på hva de kan gjøre, hva de kan involveres i, hva de kan tilrettelegge for den enkelte bruker. Og så er det veldig upersonlig på en måte. Jeg tror det er veldig mange som rett og slett blir litt avhengig av rehabiliteringen. Fordi at de lever livet ute på gaten og sånn, som er forbannet kjip, og de er i kjipe miljøer, og de blir lurt, og de lever i elendighet, så kommer de inn i behandling, og så er det masse flotte mennesker som gir dem oppmerksomhet, og følger dem opp, og tar dem med på tre. Altså, det er dritsjekt, sant? Og så blir det til slutt, altså for mange av dem, så tror jeg det at egentlig behandlingen er det eneste lyspunktet. Sånn at fordi så begynner det nesten ikke å være et problem med rus lenger. Det handler egentlig like mye om at livet deres på utsiden er rett og slett så jævla søppel. For det er det det blir, sant? Jeg ser jo på meg selv. Altså, hva kunne du gjort for å gjøre livene sine bedre på utsiden? Nei, hva kunne vi gjort for å gjøre livet deres bedre på utsiden, tenker jeg. Altså, det er ikke sånn at man selv kan skape et godt liv ut av ingenting, bare ved å ha de rette holdningene. Altså, det er for de fleste narkomane, så er det sånn at de kan gå en helvetes kamp, en kamp som... For meg, som liksom ikke har hatt noen problemer med å følge masterstudier altså på 100% nivå og sånne ting, det er ikke hatt noen problemer, men det er jo faktisk bare kula med de tingene der. Det er jo liksom noe av det vanskeligste jeg har gjort, sant? Men altså, vi forventer at mennesker som gjerne ikke har fullført videregående, sant? De skal gjøre dette her. De skal virkelig legge inn alt og få gjort dette her. Hva kunne vi gjort for dem da? Vi kunne gitt dem noen gullerøtter i enden. Vi kunne gjort det faktisk bærekraftig for de å vite det at, ja, hvis jeg gjør dette her så kan jeg faktisk sitte i min egen leilighet nå om et halvt år, ikke min egen selvfølgelig, men altså leilighet jeg disponerer, jeg kan ta meg en liten ferie, altså få hatt det kjekt, spist noe god mat i helgene, altså veldig små ting, men bare det lille at du bare kan ha et lite overskudd og bare kan nyte livet litt grann. For det kan de aldri. Og det er sånn, jeg ser på de NAV-pengene. Når jeg snakket med NAV sist, så var det sånn at de hadde reagert på at jeg hadde et utlegg på 1800 til foto.no. Jeg er jo selvfølgelig smart nok til alltid å ta ut pengene i matbutikken, så det ser ut som om jeg hadde vært på Kiwi og handlet for 3000 kroner. Men det er jo liksom, altså, bare det var én ting som ikke der var matgreier. Så var det sånn, ja, hva var dette her? Hvorfor? De skal ikke ha narkis og spiser seg visse, liksom. Nei, foto.no, hva har du kjøpt? Et kamera, eller? Skal du ta bilt naken? Vi skal blått og ta nakenbilder på GHB og LSD, liksom. Ja, nei, men det er liksom, det er bare helt sånn at du skal virkelig ikke unne deg selv en dritt. Du skal ikke tro du fortjener en dritt, for du er søppel. Det er den holdningen du får. Så du mener det er et pengespørsmål? Ja, jeg mener i stor grad at det er et pengespørsmål. Hvis folk kunne kommet ut fra behandling og hatt et verdig liv. Og det er jo ikke sånn at dette skulle være forbeholdt narkomane. Jeg mener at om du er alenemor, eller hva faen du er liksom, altså ingen skal leve på så lite penger som de fattigste av oss lever på.
Det ikke menneskelig. Og det sånn, folk sitter i de fine husene sine, og de har aldri sett hvordan faktisk folk lever på minstesatsen. Og tenker, ja, de sier jeg selv, for de ikke i arbeid. Alle kunne kanskje i arbeid hvis de vil. Altså, det så jævla bullshit. Overprivilegierte drittfolk. Ja, dette tilbake med en gang. Nå må jeg gi meg. Jeg blir litt revet ned. Nei, men jeg ser poenget. Jeg beklager. Dette må jeg bare få sagt en gang for. Jeg hører at det hele tiden jeg sier ting jeg ikke skulle ha sagt. Nei, men det går bra. Men jeg skal bare si meg litt enig, for jeg ser jo dette her. Nå ser jeg det på Blåkors da, med de jeg bor sammen. Jeg ser jo, nå er det veldig mange som skal skrives ut, som har vært der rusfri lenge og sånn. Og så er det mange av de som begynner å sprekke på slutten. Ja, for å få seg leilighet og fikse ting. Og det de kommer opp med er alltid at men du mangler rusfri venner, du må begynne å gå i enda og skaffe deg rusfri venner, og så må du få deg aktivitet, kan du ikke begynne med bowling eller dart? Altså, og det ikke noe dårlig forslag det, men det som du sier, når du har nåla, ikke har nåla i veggen, hva slags venner er det som vil henge med deg hvis du kommer der og nei, jeg kan ikke bestille noe, fordi... Ja, skal vi spille runkbollen liksom? Så jeg tror også det litt med penger å gjøre. Ja, også, selvfølgelig. En annen ting det med leiligheter. De blir jo tvunget aller helst å bo i kommunale leiligheter, som sånn 88-blokker på åsetter. Mm. Kommunale leiligheter privilegium. Det må du vente på i mange år. Ja, men altså, du ender jo bare opp i et strøk hvor alle er... Nei, han er oppe på den hospitsa eller noe sånt. Jo, hvis ikke så får du leilighet. Jeg sånn Fageborg, det Fredensborg, som sånn svært leilighet, sånn Olav Thon-aktig konsern som ordner leiligheter til andre folk, altså sånne folk som oss, da, så blir du sittende i en leilighet på Tøyen eller på Grønland med veldig lite penger. Altså, jeg sier ikke at det noe galt å bo på Tøyen eller Grønland, det masse folk i media som bor der, men altså, hvis du sitter der i et leilighetskompleks med masse andre folk som... også mangler en mening med livet, og du har ikke nok penger. Det eneste på en måte, gleden du kan få er å ruse deg. Den eneste måten du kan få litt ekstra kanskje glede i hverdagen er jo gjerne å selge. Mm. Og det en annen ting jeg også har tenkt mye på det siste. Vi diskuterte det med avkriminalisering nå og sånn, og i forhold til dealere, og liksom, hvor skal grensen gå, og liksom, hvem det som bakmenn, og hvem det som Altså, min opplevelse at disse folkene som sitter ofte på lange dommer og på paragraf 12 og sånn, som har blitt tatt med kanskje et halv kilo amfetamin og sånn, det jo tapere. Ja, det jo ikke, det er ikke meksikanske kartellbosser, liksom. Det folk med ADHD og overgrepshistorier som selger. Og vi har fått en sånn SV, sånn ny SV-tankegang. Altså, de som selger opp til 5 gram tapere. Men de som selger 7, 8, 9, 10 gram, og i hvert fall de som selger hekkere, de skurker fra Guatemala. Sånn, liksom. Sannheten er jo at gjerne de som selger såpass store kvantum, de går jo såpass ned på prisen, at i realiteten så selger vi de gjerne et kilo, så tjener de ikke mer enn hva jeg kunne tjent på en tyve med cola, liksom. Det er sånn, for det er sånn dynamikken er, og det er liksom, det er ingen vinnere. Det er så bullshit å si. Og hvorfor selger de utgangspunktet? Det jo som du sier, de har ikke penger. De har ikke penger til å kjøpe noe hyggelig. Ja, og det er liksom det å trekke en chille mellom dealer og bruker, det er stort sett bare bullshit. Det har ingenting med altså, de praktiske implikasjonene som i miljøet. Det ikke sånn at det en klar skille mellom. Det bare forskjellige brukere som tilfeldigvis selger akkurat da. Noen har fått litt goodwill, noen har fått noen penger. Og, altså, det liksom, det er ingen luksus i å være en dealer. Nei, altså, jeg hører historiene, de blir jo kidnappet når de mangler litt penger å betale. Altså, de blir bindt opp i trær og stukket med sniper. Altså, det helt sykt de tingene jeg hører, liksom. Og dette sånn folk som har blitt tatt med, ja, som jeg sier, kanskje en halv kilo cola, en halv kilo amfetamin, som til og med SV-samfunnet liksom ville definert som nærmest sånne meksikanske banditter som sitter med en blanding av Bill Gates og El Chapo, liksom. Så det bare en eller annen fyr med ADHD fra Tønsberg, som har hatt en litt god runde, liksom. Ja. Altså, som lever liksom uten kanskje barn, og fordi de har blitt fratatt fordi han røyka med hasj mens han kjørte bil, og så har han blitt torturert 4 ganger, og med overgrep i barndommen. Ja, nei, det er jo ingen... folk som har det helt jævlig. Ja, det er jo bare tull at det skal være et sånt skille, men det var likevel, jeg var såpass bevisst på dette, og derfor jeg sluttet å selge når jeg begynte med det her prosjektet mitt, for jeg visste at det der kommer ikke til å bli SV-tolerert, holdt jeg på å si. Altså, misforstå meg rett, jeg mener at SV-tankegangen er tross alt bedre enn FRP, men altså SV klarer liksom ikke å ta tankesprenger fra at folk med opp til 5 gram heroin er stakkarslige, kanskje halvprostituerte som selger litt på si, til tankesprenger om at de som selger opp mot en halv kilo også er 90% samfunnstabere som sitter nederst ved bordet og teller, og det er jo ikke mye penger de tjener heller. Nei, det er jo de, samme smugler sant, som de sitter med 20 år i fengsel i Colombia fordi at de skulle ta med seg en eller annen bag eller et eller annet sånt. Det er jo bare, de har jo vært så desperat som alle andre. Og det var det jeg synes var morsomt, men, eller ikke morsomt, det er tragisk, men Erik Jensen-saken, at det var så mange som sa, hvor i all verden er pengene? Hvor er alle pengene, liksom? For denne vanvittige skurken som holder på sånn, liksom? Det er ikke så mye penger. Nei, det er ikke det.
Altså når du, når du sitter med sånne kodespråk med regner i dag og har du DVD-er og sånn liksom. Du sitter ikke øverst på bordet da og nei, teller milliardene liksom. Erik Jensen har sikkert tjent et par hundre tusen liksom, har gravd ned bak en busk. Altså det ikke at han fortjener så jævlig bra. Jeg, det, hvis han korrupt politimann så all ære til de som felte han liksom, men det bare gi et bilde av disse bakmenn og, og mellommenn. Det ofte bare jævlig desperate folk fra Nord-Afrika og det, det som tingen jo at etter helt siden jeg begynte og, så var det jo sånn at både kokain og heroin kom jo fra fra vår nye landsmenn som ikke var landsmenn holdt på å si. Og det gjorde jo at du får jo veldig sånne, de har jo en veldig desentralisert struktur på opplegget sitt. Og det er jo liksom ikke noen som sitter og skummer fløten i noen særlig grad i det norske narkotikaspørsmålet. Det, det er noen ytterst få liksom. Er det ikke noen albanere som tjener ganske bra? Jo da, det, du har jo albanerne og serber og sånn. Altså, de er litt sånne østminoriteter og sånne ting. Men i det store og det hele så er det, altså de som kommer fra hovedsakelig Afrika og sånn som har stått i... Noe, det kanskje, men det er vel de som smugler det, men de som... Nei, det er ofte de som selger det også. Og de som ofte selger det, de er ganske sikre på at selv er altså human trafficking-offre. Mm. Altså, fordi at de blir byttet ut hele tiden, og det er sånn at mange tenker jo at sånn dealere, de kommer liksom og dreper deg hvis du ikke betaler og sånn. Mens i disse her miljøene holdt på å si, så er det sånn at de blir bare byttet ut. Hvis de driter seg ut og låner ut til noen de ikke skulle lånt ut dit, så er det de i hoved som står på spillet. Og det er jo det store sluttargumentet. Det så... Uansett om det er noen store fisker der som skummer fløten og aldri blir tatt, så hvis de blir tatt, hvis vi liksom magisk klarer å ta de som står bak Kappelen og Ergensen, så byttes de bare ut med andre uansett, for det er så lukrativt. Altså... uansett hvor moral... Men Sølja, på den ene siden så har du sagt nå at det er ikke noe penger i drugs, og så sier du nå at men det er så lukrativt å være denne mystiske bakmannen. Jo, de ytterst få bakmennene som sitter og tjener enormt mye penger, det er noen. Men for det første så er det veldig vanskelig å ta dem, og hvis vi tar dem, så blir de uansett... Altså, hva skjedde med... Venninna mi bor i Jalisco i Mexico. Jeg snakket med henne i forrige års. Hva skjedde når El Chapo ble tatt? Vet du det? Kan du svare på det? Han var verdens største narkotikasmugler, verdens farligste mann. Han er den eneste... Da ble det vel bandekrigen? Hæ? Da ble det vel krig mellom kartellene? Ja, det er det nye kartellet, New Generation Kartell, som er fra Jalisco. De var enda verre. Det ble enda mer kaos, det ble enda mer drugs, det ble enda mer drap. Alt ble verre når han ble tatt. Jeg sier ikke at han fortjente ikke ble tatt. Men altså, det ble alt mye verre når Kappelen ble tatt? Det vet vi jo ikke, for vi i Norge så har vi, det er jo ikke så prekært med narkokrig som i Mexico, så vi følger ikke så nøye med, men altså, helt siden jeg liksom... begynte å følge litt med på samfunnet samtidig som jeg hadde en fot i den kriminelle verden, så har det vært en sannhet som alltid har regjert, og det er at og det er det de sier i Traffic: when the trucks get stopped, the head starts rolling. Jeg kan banne på at når Kappelen ble tatt, så ble det knuste kneskåler og penger som forsvant, og så ble kaos. Men selvfølgelig flyter ikke alt det til overflaten, fordi Norge er lite, og det er liksom ikke så... Men selvfølgelig ble masse kneskåler knust. Hvordan har Norge et veldig spesielt marked? Nei, det er jo nei, altså som sagt, du har jo heroin og kokain, sant? Som hovedsakelig er dominert av, eller i hvert fall inntil nylig, kanskje uttaler meg for de siste årene da, av de afrikanske miljøene. Og så har du en stor gjeng østeuropæere og sånn, som selger mye amfetamin til veldig lave priser, og gjerne holder på veldig, i hvert fall mitt inntrykk da, både, og det gjelder jo også for GHB og GBL, at de har jo et veldig, også desentralisert, altså det er ikke noen som sitter på toppen og koordinerer det hele, det er bare noen kompiser her og noen kompiser der som ser et snitt til å tjene noen penger og fikse noen malingsfjerner og så, altså det er liksom, det er såpass simpelt, og det er jo sånn vi ser med hasjmarkedet nå, sånt, som koronagreiene kom, og så var det en liten peak, og så begynte folk å gro selv, og altså, det er liksom veldig sånn her hobbynivå egentlig på dealingen da. Det var vel en veldig fremtredende... Før hadde du sigøynere og sånn, som gjerne var litt mer fremtredende på heroin-pushingen og sånne ting, men altså nå er det, du har liksom fått disse her forskjellige aktørene som egentlig er forskjellige aktører. Det var en fremtredende politimann eller politiker i Sverige som kommenterte på, det har vært masse drap med, i Sverige er det problemet at det er veldig mange sånne civilians som blir drept i skuddlinjen, for det er så brutalt i gjengen. De står i veien. Ja, de står i veien, men i Norge er det liksom en... litt, sitter litt lenger inn og skyter babyer, ja, sånn
står i veien for coke-inntekten, liksom. Men i Sverige har det gått helt av hengslen. Da var det en politiker, man husker ikke, veldig fremtredende, som gikk ut og sa vi må slutte å kalle det organisert kriminalitet, for det totalt feil begrep. Vi må kalle det uorganisert kriminalitet. Mm. For det kaos, det ingen på toppen som styrer, det ingen moral, det alle mot alle. Ja, men det det. Og det akkurat det samme de sier, de venner mine som fortsatt de der. På Holmlia, Søndre Nordstrand, på Furuset, alle disse stedene, de savner B-ingen og A-ingen. Mm. For da var det i hvert fall noen lederskap. Det ikke kødd engang. Ja. Da var det liksom litt sånn, det var litt sånn... Ja, med Youngblood, så ikke de ledere. Altså Youngblood har kanskje blitt litt eldre, men det liksom, den der uorganiserte stilen startet liksom med Bad Boys og Youngblood og sånn da. Det ikke det samme, for det så mange... Så nå det rett og slett uorganisert kriminalitet? Ja, det Og det det enda verre enn organisert kriminalitet? Ja, selvfølgelig det, for at det, når det ikke noen gang noe indre justis, det kan du bare se et mikrokosmos inne på en rusinstitusjon. Hvis det ikke noe indre justis på liksom hvordan man skal behandle hverandre, på alltid stjele ting av hverandre, eller... om det greit å ruse seg i miljøet og sånne ting. Hvis, når den indre justisen kollapser, så kollapser alt da. Og da, det jo alle in-groups liksom, har jo en viss moral, uansett om moralen annerledes fra storsamfunnet. Så dette ikke bare gammelisene som klager på de unge uorganiserte? Nei, det var jo det vi lurte på sist, men jeg tror at dette en helt... Hvis du har sett 000 på Netflix, apropos Netflix, som handler om liksom, et kokainparti som kommer fra Mexico via Italia ut i Europa, som liksom, følger... alle konsekvenserna alla människorna som blir berört av ett sånt stort lasteskip med kokain då så ser du väldigt alltså jag är säker det är ju en dokumentär men den är väldigt väldigt sån det är han Roberto Saviano som har baserat skrivit serien så han har otrolig insikt han har skrivit den där Gomorra-serien och Gomorra-boken du ser liksom väldigt tydligt hur den globaliseringen av världsekonomin har spilt in i narkotrafiken och narkomiljöerna och gängmiljöerna. Det sier seg selv at ting blir up for grabs og total kaos. Det ikke noe... Tidligere hadde vi en slags kriminell feudalstat, ikke sant? Med noe sånn Al Capone og alle disse lederne som hadde en viss justis. Nå det bare tull, liksom. Ja, nå det kaos, fordi det, når det så lukrativt, så vil jo alle ha de pengene. Trygde kontor, tror det var, med... Det når de hadde Utsi og han... Det var jeg som boket han. Jeg jobbet der. Fett. Nej för det var ju där satt det jävla på spissen så att när jag den här han här typen som hade rånat en bank Ola? I Rivorusen liksom. ja, det vänner man. Ja, okej. Okay, han är rusfri nu. Ja. Han ska vi ha med på podcasten. Det är nästan vanskligt att tro men fett. Nej, för det men det är ju typiskt sant för det är ju förr hade de skurkar och rövare. Nu var det bara narkisar och politi. Vad det de sa egentligen på tredje kontoret. Men är det en bra ting eller en dålig ting? Nej, vi menar ju både och då. Alltså på den ena sidan så gör det ju egentligen saken lite starkare tänker jag för de som prövar att säga att hallo vi måste faktiskt avkriminalisera, vi måste faktiskt komma oss vidare här för att hvis du hade suttit liksom någon sån Scarface typer och gnidt sig i fingrarna eller liksom alltså hvis det var såna aktörer där så hade det blivit vanskligare och mer sån brett moralsett. Men nu är det bara så att alla har det faktiskt dritchipt på den måten det är nu. Ja, så det är liksom vi måste bara fixa. Ett väldigt gott bild är att det är tre stycken på plattan som kallas för Scarface. Så förr var det liksom en Scarface som styrte med hard hand och kanske var lite brutal mot de närmaste. Nu är det tre psykopatiska Scarface som bara skiter i alla riktningar. Det är inte kött engang. Nej, jag frågade han känner du Scarface? Ja, Mo Scarface eller Joe Scarface. För sånne kriminelle älskar ju sånne kriminelle. Jeg har vært det selv, men altså, de elsker jo Scarface. Ja, men den desentraliseringen den jeg tror den Men hvordan går det med tøynsvarte gangstere nå? Ja, de har blitt veldig voksne. De tror jeg driver sånne der, de driver sånne fotballpubber på nederst på Løkka, sånne der, hvor det fortsatt koster under 50-lappen for en halv liter. Det liksom veien de gikk. Han ene, altså, jeg tror han, jeg skal ikke snakke om det, men jeg tror noen av dem gikk det dårlig med nå da. Men altså, ja, på den tiden så var det jo, de hadde jo en viss justis da, selv om de var en sånn light version av beingen, så var det i hvert fall en viss, de hadde en slags egen moral som ikke nødvendigvis var en perfekt eller god moral, men det var i hvert fall en moral, det var i hvert fall forutsigbarhet da. Hvis du gjør det, så skjer det. Nå er det liksom... Nå er det komplett uforutsigbart. Ja, det er jo også en mangel på gjennomføringsevne, og jeg opplever det. Altså, det er jo folk som driver med svindling og sånt, for eksempel, og raner folk. Og de slipper jo unna hele jævla tiden, sant? Det er jo... Alle snakker om at de skal... Nå, han der ligger tynt, han kommer til å bli knertet, bla, bla.
skjer jo aldri en drit sånn, så folk lærer seg jo aldri at de faktisk må spille etter regler sånn, så det blir jo bare mer kaos, sånn der kaos, avla kaos, så det blir bare verre. Alkapong blir seg i graven. Altså hadde folk vært vant til at faktisk, noen kommer faktisk og brekker beina dine hvis du driver og høsler folk for 100 000 kroner, men nå det bare sånn, hvorfor skjer det ingenting, og så begynner folk å tenke, kan jeg gjøre dette her? Og så blir det bare verre og verre. Det jo liksom bare... Ja, det var bare nedovergående spiral. Og så driver de jo rane hverandre, de dealerne, det har jeg snakket om før også. Det liksom det store, de har sikkert sett på The Wire. For de sitter i behandling, vet du. Se på Netflix, da blir du rusfri, og så bare plukker de opp sånne der... Ja, kan rane andre dealer, sånn som han der homofile fyr på The Wire. Ja, han dødsfett. Han dødsfett. Omar, ja. Netflix fører til grov vold. Ja, han fan typ, altså. Men du tror ikke at folk liksom, i og med at ting så uorganisert, og det blir mindre og mindre penger, og at folk liksom snart slutter å få seg en vanlig jobb? Nei, fordi det kommer jo uendelig folk fra, altså, immigranter og folk fra andre land. For selv om kaka blir mindre og mindre på hvert kakestykke, så det fortsatt kakestykkene bedre enn... Kan vi snakke om dette sånn race to the bottom? Det race to the bottom, ja. Altså, hvis du tar et afrikansk samfunn og så gir de enda litt mindre penger, det ikke sånn at all kriminaliteten forsvinner, da. Nei, hvis de har det, apropos, gode andre muligheter. Det vi snakket om nå, jeg tror det var på New Zealand, så var det et forslag, jeg vet ikke om det ble noe av, men jeg tror det var et forslag om, fra liksom, typ regjeringshold, eller noen sånn narkoaktige teknokrater, som kom et forslag om at kan ikke de kriminelle, vi legaliserer all rus, og så gir vi jobbene til de som allerede selger det ulovlig. Altså, vi bare liksom ja. Hvitevasker hele systemet. Ja, får noen skatt, hva faen. Det ikke den dårligste den har hørt. Nei, det jo ikke det, men det jo ikke... Altså, hvis du først skal legge... Og på New Zealand har de jævlig overleidt gjenger også. De har sånne der Maori-motorsykkelgjenger, som har litt sånne der... Vokst opp med litt spirituelle holdninger og sånn. Har du ikke sett de der... Ross Kemp besøker Maori-motorsykkelgjengene? Nei. De er mye altså. Søtere... Jeg jo for at de Satudara skal komme. Ja, ok. Og skvise ut Hells Angels. For da blir det litt sånn der... Det litt sånn der Black Lives Matter møter. Mm. For sånne indonesiske avstammende MC-gjenger, liksom. Ja, det kunne være litt spennende. Alt for mye hvite folk i MC-gjengene. Ja, det helt enig. Satudara, liksom. Ja, sånne der folk fra Surinam og Indonesia. Skal ikke de også få drive med one percenting? Har du sett Eastbound and Down? Ja. Der er jo en Black Motorcycle Gang. Det är jävla fett när de kommer. De där har jag inte sett det. Det är fjärde säsongen. Hvis du skulle tillbaka till det kriminella miljöet, vad slags crime det är liksom up and coming? Crime? Jag har alltid varit en väl Man må ligge litt i front. Trender som på vei opp, liksom. Korrupsjon i AI. Nei, da. Jeg tenker jo, nå er det jo naturligvis på vei opp med vokse ting hjemme, holdt det på å si, sånn, på grunn av koronaen og det der. Det er jo... Ja, dyrke kjelleren, utenfor. Så er det jo... Men du har jo også... Altså, men kan man lage mett og... Nei, du trenger sudo for... Du trenger jo ikke akkurat sudo, eller så Breaking Bad. Men tingen er at i USA så har du jo veldig lett å få tak i sudoefedrin. Sånn at du kan gå og kjøpe legemidler ureseptfritt, som inneholder sudo, så kan du da gjøre det om til metamfetamin. Mens i Norge så er det jo, og egentlig i hele EU, så er det relativt vanskelig å få tak i efedrin og Nei, efedrin er fra Nordrota, efedrin er utenfor vitamin, men... Er det ikke det du får tak i Kina? Du måtte til Kina for å få store mengder? Jo, men poenget er at prekursene er vanskeligere å få tak i enn selve... Ja, det derfor du måtte til Kina. Ja, men, tingen er at hvis det mer stress å få tak i efedrin eller sudo eller hva faen til å lage det her enn det er å få tak i det ferdige produktet, så går jo vinningen i toppen. Du sier at det er ISIS som lager mye av amfetaminen nå. ISIS? Ja. Er ikke de ferdige da? Tror du de har gitt seg? Nei, at du har sånn jihad-drug. Ja, når jeg var i Thailand, så var du på forsiden av nyhetene, så var det sånn der en saudi-arabisk prins eller noe sånt, hadde blitt privatflyene, så hadde blitt stoppet. Fylt opp med greier og en antiskoder. Fylt opp med sånne metamfetaminpiller som skulle til fronten da, til ISIL. Så det mye drugs. Det ser vi jo også, ikke for å bli helt sånn historienørd her, men altså hvis du har lest Norman Oler, Nazi Germany on Drugs, altså Blitz. Ja, de hadde jo proviron, var det det? Ja, det var jo til og med en teori om at de ikke... Altså, ja, men det er jo ikke noe hemmelighet om at når de gikk gjennom av denne og sånn i starten av krigen, så var jo de full i speed. Ja, også at de klarte ikke å rope Russland, for de gikk tom for speed. Ja, nei, men det ble jo litt flåset. Nei, det er flåset. Der møtte du enden, men det var jo særlig det i starten at de klarte å ha den mobiliteten. Og det var jo... Blitzkrig.
blitzkrig. Uten tvil, ja. Det, ja, blitzkrig jo en ting, men en annen ting jo staminaen til å faktisk holde en advance gående så lenge. Altså, det, normalt sett så må man ha stopp, liksom. Men de klarte liksom å holde det gående i flere døgn i strekk, der i starten, særlig når de tok Frankrike og sånn, at det var nok en utslagsgivende faktor, tenker jeg. Men rus kan jo også virke andre veien, sånn som når sønnen til Genghis Khan skulle erobre Europa, så døde han jo på målstreken i et fjell i Ungarn eller noe sånt, for han drakk seg ihjel. Har du hørt om det? Nei. Ogudai. Ogudai? Ja, han var jo så alkoholisert, for han klarte liksom ikke å leve opp til faren, så han hadde sikkert en sånn ødipuskompleks, så han gjorde at han begynte å drikke. Men greia var at brødrene hans, som liksom hadde blitt oppdratt av faren til, han skal være liksom kanen, dere skal støtte han i ett og alt, og deres sluttmålet er jo erobre Europa, det var jo alltid målet. Så sa de at du må liksom kutte ned på drikkinga, for han drakk, det var vel vin på den tiden i de områdene. Så de sa til han, det er litt morsomt da, de sa til han, du får bare drikke ett glass vin om dagen, sa de til han. Så da håpet de liksom da skulle stagge rusavhengigheten hans da. Det han gjorde da, da fikk han spesialdesignet, sånn enorm vin, så stort. Så satt han og drakk. Ja, må gå med på det. Ja, ja, ja. Så da ser du hvordan rusavhengig lurer folk. Altså, ja, de hadde ikke Netflix på den tiden, altså. Det var ikke noe behandling der, vet du. Men tilbake til crime, altså dyrking var det du ville anbefalt. Så det er ikke noen sånn stamceller eller veksthormoner? Nei, det er ikke noe sånn. Nytt fancy. Det er jo selvfølgelig SARMS og sånn, men det er jo ikke... Hva er det for noe? Det er sånn en selektiv androgenreseptormodulator. Altså steroider som kun fungerer på de deler du vil det skal fungere på. SARM? Så, ja. Selective Androgen Receptor Modulator. Ja, jeg tror det. For det et medikament, eller? Ja, det kan være. Det holder på å si. Det vel ikke godkjent for noe legemiddelbruk, men det da et derivat av testosteron som kun virker på visse deler av kroppen, sånn at det virker på muskelbygging og sånn, men du blir for eksempel ikke aggressiv, du får ikke kviser, og du ødelegger ikke egen produksjon og den ting. Så det liksom en veldig, hva skal jeg si, en ikke kompliserende greie du kan ta for å få steroideffekter. Mm. Så det... Så det er Sturla, det er kanskje noe du kan slå deg opp på? Jeg, jeg er så sykt redd, for jeg tror at hjertet skal sprenge og sånn på steroider. Nei, men det er jo det som ikke skjer, sant? Nei. Det er jo... Nei, jeg synes det er helt ærlig. Det er ikke moral, det er estetikk, som de sier i Tinker Tailor. Jeg synes det er harrig. Men du nevnte, vi må runde av etter hvert, men vi kunne sitte der sikkert i morgen. Vi har bare fått inn noen sånn, hva har du kalt det? Spirit molecules? 40.000? Men du nevnte en ting som vi har glemt å snakke om. Du nevnte korona med dyrking. Du har jo hatt ganske sterke meninger om korona. Ja, ok, skal vi der, ja. For nå er jo samfunnet på veien i bølge 2. Jeg mener jo at ærlig talt så er det jo, det har vel, døde vel, hvor mange døde av korona nå? Det vel, Norge 260. Ja, da er det fortsatt færre enn det døde av overdose i 2018. Det liksom, det sier litt om proporsjonaliteten i problemet. Og vi kan selvfølgelig si, ja, men vi har jo stengt ned, bla bla bla, men altså, skal vi se selv på worst case-greiene, så er det sånn, med en gang folk hører 10.000 dø, så er det bare bakover sveis og bare ingen argumenter igjen. Men tingen er jo at det er jo jævla mye mennesker på jorden. Og det enorme opplegget vi har kjørt nå for å stenge ned alt mulig, og de konsekvensene det vi får for verdensøkonomien i lang tid fremover. Men har det så store konsekvenser? Ja, det er jo veldig artig at folk spør om, for vi hadde jo også denne undersøkelsen... Børsen er all time high? Ja, men i en avis for eksempel, så var det jo gjort undersøkelse på hva norske folk tenkte det skulle ha å si for økonomien. Og det var liksom sånn 9 av 10 tenkte at de ville bli uberørt, og de var helt uproblematisk til dette her. Og selvfølgelig, det som er med økonomi er jo at det er jo en konstruksjon vi mennesker har gjort, som er så kompleks at vi ikke klarer å forstå den. Altså, selv økonomer, de er jo de dårligste til å spå aksjeprisene, for dette er så uforutsigbart. Så selvfølgelig, det kan være at det du sier der er det som blir endcasen her, jeg er en idiot og alt det der, men min påstand enn så lenge er at det er gode muligheter for at dette her blir på en nivå med den store depresjonen på 30-tallet. At det er så ille dette her. Og hvis det blir det, så er jo... Men er det ikke det liksom, konsekvensen, er ikke det litt hva vi gjør det til selv?
det är ju egentligen så när vi väljer att stänga ner samhället så är ju konsekvensen att vi stänger ner i samhället som stänger ju som är väldigt dumt att stängas ner. Ja, jag kan ge ett exempel. Det är för exempel fastlägga hänvisningar i rusomsorgen. Folk stod massa sängar tomma på rusakutmottaget för de fastläggarna stängde. Ja, det så dåligt som du beskriver att rusomsorgen är. Jag sa nettopp hur illa är det egentligen? Nej, vi trenger den, men kunde varit bättre. Jag trodde de folk att inne var väldigt upptagna av belägg. Ja. Ja, det är ju det, men det hjälper ju inte när folk inte skriver sig in för de inte får hänvisning via fastläggare. Jag känner inte du någon som kan lägga sig in här. Jo, men det är ju sån det är ju sånt system fungerar. Du kan inte bara troppa på. Men kan man inte tillpassa systemet då? Jo, det kan man självklart. Men du frågade om något som har blivit stängt som har varit vanskligt. Allt handlar som narkomaner, vet du. Det är andra ting som talar bland annat för exempel hvis du ser på och du säger att ekonomin verkar helt frisk och allt sammen det jag är så upptagen med sist det kan gott vara du har rätt men jag tror inte du har det jag tror att efter vart så vill vi se att jag har rätt som vanligt och i så fall så vill vi se det att världsekonomin går mot en stigare och stigare och det som är problemet då är ju att vi dör så jävligt många som indirekta konsekvenser av fattigdom att vi vill ändå upp med att ha drept 10 gånger så många som det som ville död eventuellt hvis vi ikke hade gjort en dritt och vi bara hade väntat på vaccinen. Men när du snackar om att världsekonomin stuper så kan man se liksom i Norge hur detta påverkar oss jo oljeprisen faller väldigt. För det vi slutar att fly. Och det kan du se si att det är trist för de som inte får dra på ferie. Och det är trist för de som inte får besökt bestemor och så vidare men nu har vi ju videokonferenser så då går det kanske grejer. Det är det jag tänker på. Jag tänker på alltså att när bedrifter eventuellt börjar och falla i hopetal när vi får när vi sa att det spräcker helt på boligmarknaden. Norwegian då. Norwegian är i färd med att gå konk. Har permitterat alla anställda. Fy fan. Men när de inte jobbar hos Norwegian längre så får de ju pengar från Nav istället. Det är ju den typen borgerlön som du argumenterat för tidigare idag. Så och konsekvensen för den enkelte att han istället för att få 100% lön hos Norwegian får 60% hos Nav, den är inte nödvändigtvis så stor. Nej, i Norge så är vi ju i ett särtillfälle. Det är vi ju absolut, men för resten av världen som är väl så berörd som vi är så är ju inte det att bara få pengar ut av oljefonden ett alternativ. Och det är ju såna i Frankrike, jag vet inte om det är fortsatt ett tillfälle, men de hade gått ner, alltså Frankrike AS hade gått ner 27% eller något sånt på ett par månader. Alltså 27% i ett helt, alltså det kan ju inte stämma när jag säger det högt, men visst det stämmer allt precis, så ser det ju lite om proportioner på detta. Och det är ju, hvis du trenger en forklaring på hvorfor for eksempel en 25% devaluering av de fleste vestlige land, hvorfor det er et enormt problem. Så ja, et annet aspekt, helt hvor jeg skal begynne. Et annet aspekt du glemmer, Anders, er jo det menneskelige aspektet. Det er lett å sitte på Ulve Hageby med Mac'en og ha hjemmekontor og Skype med vennene sine i media og akademia, liksom. Ikke noe diss til deg, like mye diss til meg selv egentlig, men på folk som sitter nederst ved bordet, som går på LAR, og, eller som alenemøte, som sitter rundt i Tønsberg og Morsjøen. Og men de får jo trygda altså, seg ja, akkurat det, som før. De har, får ikke noe menneskelig kontakt. De har ikke masse Zoom-venner som kule på den andre siden, liksom. De sitter hjemme og ser på Netflix. Men fikk de noe mer? Og blir spilt av Omar Little, og ender med å rane andre drømdiler. Men fikk de noe mer eller mindre kontakt før? De begynner å rane andre alenemødre, det har funnet det. Ja, det Omar Little er bare remixet han litt. De har disse barsel. Rane hverandre. De får gjerne med trygg. De har disse barseltreffene til en men nå blir du ovenpå og ned igjen. Men en veldig god konsekvens av denne nedstengingen er at vi slipper disse jævla kulturhusene i Moss, som viser... Man har jævla arbeidere. Men jeg ville ta litt tak i det du sa, Tord, at liksom vi i oljefondet, vi kan redde oss, vi kan fortsette å opprettholde den fine trygden. Men i USA nå så trykker jo sentralbanken helt nye, ferske penger, ja. Som de deler ut til alle amerikanere. Det blir veldig spennende å se hvordan det der egentlig fungerer i praksis over tid, for vi gjorde jo det der i finanskrisen, sånn at quantitative easing, og det funket jo fjell. Det så det kan jo være at vi bare kan printe penger uendelig. Og det litt som anabole steroider, si. Ja, ja, det bedre enn det. For altså, anabole steroider må i hvert fall komme fra noe. Altså, her det jo bare sånn, putt printeren ut vinduet liksom, og trykk play. Så det, alle har penger. Mikken. Sånn det med penger, da, det egentlig bare en måte å fordele ressurser på i samfunnet. Det, ja. Når vi skal se på konsekvensen av korona, så men, det ikke det som teller akkurat BNP opp men du og ned, si det, du eller, si, du eller kan... penger opp og ned. Ja, men problemet er, jeg tror ikke det de svakeste som får de pengene. Det handler om hvilke ting som forsvinner. Hvilke ting i hverdagen er det som du ikke har lenger på grunn av korona.
Og da for eksempel flytrafikk et godt eksempel. Ja, altså, jeg tenker jo hovedsakelig at hvis vi får en stor devaluering i samfunnet, så vil mange etter hvert begynne å miste jobb og bopel, og vi får masse problemer knyttet til økt fattigdom. Det er ikke en konkret greie, altså jeg er redd for at jeg skal miste ananas på butikken, det er liksom ikke det. Det er liksom, det er snakk om en generell nedgangstid da, når det begynner å... Men det er sånn som med Norwegian-ansatte da. Ja. Nå får de trygd i stedet. Ja, ja, ja. Og vi greier oss fint på det også. Hvor lenge tror du vi greier oss fint på trygd? Hvor lenge tror du vi kan være trygdet på oljefondet for eksempel? Hvor lenge ser du for deg at oljefondet vil overvare? Når vi bare bruker 3%, så vil det faktisk vare for alltid. Ja, men hvis du ser at vi skal for eksempel ta og holde ved like en større del av økonomien. Nå er det jo ikke snakk om hvis vi skal betale hvis vi sier at ok, greit, vi får en 15% økning i arbeidsledighet. Og så skal vi da gi disse menneskene her livsgrunnlaget de hadde noenlunde tilsvarende før, så er det snakk om mye, mye mer enn 3%. La meg ta et eksempel fra... Det er liksom de nordmenn liker å tro at oljefondet er sånn uendelig, sånn her, det er jo 10 000 milliarder, det finnes jo ikke så mye penger i verden. Men det er jo ikke mer penger enn kineserne brukte på å oppruste Silkeveien på de neste årene. La meg ta et eksempel fra Sats da. Det er jo mange som er veldig glad i personlig trener på Sats. Og så kom koronaen, Sats måtte stenge ned, alle ble arbeidsledige. Mm, mm. Og da får jo de trygd i stedet for å jobbe for Sats. Og da de som tidligere da gikk og fikk personlig trener på Sats, de må jo bruke pengene sine på noe annet. La oss si at de kanskje ikke bruker disse pengene. La oss si at vi øker skattenivået litt, sånn at de pengene blir tatt inn av staten, og så blir de levert ut til de tidligere satstrenere. Og der det ene som forsvinner er faktisk denne treningstimen. Nei, det er det ikke. Det som forsvinner er sirkulasjonen. Dette er jævla viktig. Det som forsvinner er sirkulasjonen i økonomien. Og det er akkurat samme argument du kan bruke for å si at borgerlønn er veien å gå. Fordi at det er ikke den ene tingen som ikke du får kjøpt som er problemet. Problemet er at den tingen ikke blir kjøpt. Den transaksjonen blir ikke gjort. Den merverdiavgiften blir ikke gjort. Den personlige trener, eller personlig trener er et dårlig eksempel, men for eksempel hvis det hadde vært en privat praksis personlig trener, sånn, så kunne det vært sånn at hele den går adundas, alle de ansatte der mister jobben, og så er det plutselig 10 personer som står ledig, sånn. Altså, det er jo akkurat personlig treningsgreien blir litt sånn her, for det er gjerne en stor konsern som Elixir eller noe sånt som har ansatte, men i veldig mange situasjoner, kaféer, småbutikker og sånne type ting, så er det sirkulasjonen som er avhengig av. Vi er ikke avhengig av at de bruker pengene på den og den tingen, vi er avhengig av at de bruker penger. Skulle du si noe, Sula? Nei, jeg bare skulle si noe om å passe på mikken, for det er også veldig viktig. Ja, veldig viktig. Jeg prøver så godt jeg kan. Men du er engasjert mann? Jeg er visst det. Det blir spennende å se. Jeg sitter på gjerdet. Jeg tror at, ja, at vi kan lære mye økonomi da, for å se hvordan vi som samfunn har håndtert koronakrisen, og se hvor bra det faktisk går da. Ja, det har du sikkert rett i. Det som er skummelt med økonomi er jo som nevnt at vi ikke klarer helt å forstå det. Det er litt sånn, vi har jo, vi skjønner jo hva som skjer og sånne ting, men vi klarer aldri forutsi konsekvensen av ting. Så det kan godt være at du har rett. Jeg sier ikke at jeg vet at jeg har rett. Jeg sier bare at... Hvorfor synes du det er så vanskelig å forutsi konsekvensene? Det er ikke noe jeg synes, det er noe vi ser. Altså hvis du tar og bruker de beste økonomene sin tips om hva du skal investere i, kontra hvis du, eller hvordan var det? Jeg husker det var et konkret eksempel på det der. Jeg tror det var med norsk kurs og et eller annet sånt greier. Det var det at hvis du bare tok og gjettet på normal, så ville det faktisk være mer nøyaktig enn de beste ekspertene i økonomi sine tips. Det er jo sånn, hvor mange ganger har jeg sagt at ja, nå kommer det den og den boligboblen, den. Altså, vi klarer ikke å forutsi en dritt, for dette er så uforutsigbart. Altså, det er, økonomien har blitt en sånn superkompleks entitet som ikke vi helt forstår hvorfor gjør ditt eller datt. Vi kan gjerne se i retrospektiv, og selvfølgelig var det sånn, men vi klarer aldri å forutsi det. Hvis vi hadde gjort det, så hadde jo alle som klarte det vært styrtrike og bare levd i sin egen boble. Det synes jeg var en veldig fin inngang til neste episode, for da kommer nemlig Harald Magnus Andreasen for å forklare hvordan den komplekse økonomien henger sammen. Og så var det ikke Paul Krugman, apropos det, som sa at, eller sier at økonomi er ikke først og fremst tall og penger, men menneskelig adferd, eller menneskelige historier, eller noe sånt? Robert Schiller. Ok. Ja. Men uansett, det eneste jeg kan si om korona i forhold til det jeg føler om økonomi, det er det jeg ser med menneskelig oppførsel rundt meg, liksom, i den verden jeg lever i, som nå er
folk som sliter med ulike ting, rus og sånt, det jeg synes jeg ser veldig distinkt at folk får mer angst, folk får mindre omgang med venner, folk får mer utagerende oppførsel. Hvor direkte sammenheng det har med korona, det kan jeg ikke 100% sikkert si, men at det en eller annen sammenheng. Jeg har sett en drastisk forandring i oppførselen til disse menneskene i en negativ retning. Jeg kan ikke helt forklare hvorfor. Jeg tror det har med isolasjon og generelt fryktnivå som går både indirekte og direkte på det mentale å gjøre, men det blir spennende å se. Jeg tror det kommer til å gå ganske dårlig. Du tror det kommer til å gå bra. Det det som så kult med den podcasten. Vi tør å være uenige. Og vi tør å invitere de mest kontroversielle gjestene fra freakforum.no. Ja, nei, det ble litt mer kontroversielt enn jeg hadde tenkt. Veldig hyggelig at du tok deg tiden til å besøke deg. Ja, nei, det var veldig kjekt. Det var litt mer kompisprat enn jeg hadde tenkt, holdt på å si. Neste gang jeg hadde tenkt at det skulle være litt mer sånn avbalansert, litt mer sånn her... Men det kult, men det neste gang må du komme tilbake. Alle vi liker her blir invitert tilbake, og det vel omtrent alle. Du må komme tilbake og snakke om droneprosjektet ditt. Og ikke snakke... Legge fra den narkisidentiteten som du har blitt dyttet av rumpa. Jeg har for så vidt egentlig gjort det litt. Vi gleder oss til å høre om det ferdige prosjektet. Ja. Og vi gleder oss til å høre Harald Magnus Andreasen snakke om økonomi. Og du har lest deg opp på økonomi i sommer. Du har sett mange YouTube-videoer. Ja, jeg har lest Sant Augustin, en kjent økonom fra Hippo. bekjennelser? Ja. Han bekjenner seg privatøkonomi. Han brukte så mye penger på horer. Det sant? Det derfor han skammet seg så mye overfor Gud. Ja, han kutta ut denne forlovelsen med, var det Monika hun het? Ja. Nei, det moren. Monika moren. Monika. Hun har ikke forlovet med moren, sier han. Nei, moren var the first helicopter mom, som de sier. Nei, altså, hun navnløs i hele boken. For det så bekjennelser jo for de som ikke, vi skal snakke mer om det, og... Platon over nå det Sant Augustin. Jeg en del av mitt sånn private, apropos personlig trener, jeg har fått personlig exfil-trener. Nå det Sant Augustin. Men hun navnløs gjennom hele boken, og det litt interessant, for den har blitt sammenlignet med, det liksom første Knausgård-varianten da. Ja. Og så kommer Rousseau etterpå med sin Confessions, og så kommer, men det var den første gangen. Jeg reagerte på med Augustin, var at han følte seg så jævla syndig for det han ville ha pupp hele tiden. Ja, altså det veldig mye Freud der også. Men han velger i hvert fall, i motsetning Knausgård, så nevner han aldri hvem denne konkubinen som heter, som sånn common law wife, da. Han aldri nevner navnet hennes. Ja, så, det bra. Knausgård dro den litt lenger, og det skal vi også snakke om i episoden som kommer. Okay. Tusen takk til dere lyttere som har vært med oss. Og takk, Tord. Takk.